Da vi I gang da. Sleng deg ned. Utrolig fin I tøyet da oppe sin. En fin hvit t-skjorte på deg, Pimp. Du pleier jo alltid å ha noen sånn spreke farger og solbriller og... Hva skjer da? Ja, nei, det blir nedskalert for hver gang. Det var jo I starten så satt jeg med solbriller og pannebånd og full oppstasja og var... Jeg har jo alltid prøvd å holde Pimp Lotion adskilt fra mitt ekte alias da. Ja, ja. Så, men det har bare sklidt ut. Det var jo en lang periode hvor jeg prøvde altså ganske aktivt å unngå at navnet mitt kom ut I media. Ja. Og jeg husker en gang vi ble intervjuet av NRK det var jo på nettsiden da. Mm-hmm. Og så ville de ha vårt ekte navn, og så snakket jeg med journalisten, jeg vil helst at du ikke skriver det ekte navnet mitt. Ja. Og da tenkte jeg at det var litt sånn diskret, men da skrev de jo det I selve artiklen. Pimp Lotion vil ikke oppgi sitt ekte navn, det ble jo veldig udiskret. Så det fikk motsatt funksjon enn hva jeg hadde sett for meg. Da. Så, det, ja. Så, men nå har karakteren Pimp Lotion og Thomas Traphouse på en måte sånn merge litt sammen. Da. Så nå det ikke hemmelig lenger. Men hva var det de sa, når du var jo Dags 18 og sånt, hva var det de sa for noe da, sa de Thomas? Ja, det var litt morsomt. De spurte, altså disse to doktorgradene, de spurte rett før vi gikk på, da, så spurte de... Hva vil du at vi skal kalle deg? Og da var jeg helt sånn bestemt på deg. Du skal kalle meg Lotion. For jeg tenker at, jeg synes det litt morsomt da, men så det en liten sånn slags hersketeknikk også. Sånn, det sitter noen sånne eksperter og han Lotion. Så da det litt vanskeligere å bli tatt seriøst da, når de hele tiden må midt I en sånn akademisk debatt begynne å name-droppe Lotion da. Mm. Ja, men det var et sjakktrekk. For de som ikke har sett den Dags 18, skal vi ta hele setupen og oppspillet? Altså, hvordan havna Pimp Lotion I Dags 18? Nei, altså, det startet jo egentlig med alle disse podcastene jeg har vært I. Mm. Og all det nesepust opplegget som jeg har kjørt og utforsket og satt meg inn I. Og så plutselig så kom det en kronikk I, jeg tror det var Aftenposten mm. med to sånne amanuensiser fra innlandet jeg ser jo mest I utlandet da men tydeligvis at noen I innlandet også følger med det vel noen sånn høyskolen I innlandet eller noe sånt, mm. hvor de ikke hadde de var litt skeptiske da, for å si det mildt og jeg synes det var litt sånn ekstra morsomt da for jeg liker, altså min favoritthobby jo å diskutere med eksperter ja. Og det meste av det jeg kommer med jo, eller I hvert fall en del av det jeg kommer med jo ting som kanskje ikke mainstream eksperter helt har troet på da, så jeg tar meg jo ikke noe nære at det noen med doktorgrader som uenige med meg, det jo det det jeg vant til, mm. det nesten motsatt at vi synes det kjedelig hvis de blir alt for enige da Men når de da skrev denne kronikken I Aftenposten, så var det sånn at de måtte ty til en del sånne hersketeknikker, da, som jeg synes bare ble ekstra komisk. Begynner sånn, ja, han bruker vitenskapelig jargong, og det skulle liksom være noe negativt. Da, så, og for det tydeligvis noe som bare bare de kan bruke. Ja, riktig. Og så dro de på slutten av kronikken, så var det sånn, ja, og Pimp Lotion, han sier også, ikke sant, så bare ramsa de opp noen sånne ting som jeg også står for da, mm. men helt ut av kontekst, som ikke hadde noen ting med nesepust å gjøre, men kun for å prøve å sette meg litt sånn dårlig lys da, for å få meg til å virke som skrullete da. Folk ser det greiene der, folk ser jo altså på en måte når sånn, man går liksom pirker troverdighet og går off topic, så tror jeg folk får en sånn sens bare, ok, men her kan ikke beholde seg til saken da. Ja. Jeg tror folk fanger det opp. Ja, jeg fanger det I hvert fall opp. Ja. Så vurderte jeg da om jeg skulle kontakte Aftenposten og spørre om jeg kunne komme med et sånt, hva heter det, tilsvar, ja. Et eller annet sånt. Ja. Og så ble jeg kontaktet faktisk av noen andre podcaster og sånn som ville ha meg til å debattere disse to ekspertene da. Mm. Men så plutselig så kom det en ny kronikk I Aftenposten med noen søvnleger som støtta og de tingene jeg sto for da. Ja. Og da begynte ballen å rulle, for da ringte Dagsnytt 18 og ville ha debatt med meg og eventuelt disse som skrev den første kronikken og denne en av disse søvnforskerne da. Mm. Og så, ja. Så jeg må jo si at jeg synes det ganske komisk at noe så naturlig og uprovoserende som å puste mm. med nesa
skal bli så kontroversielt og provoserende at man til og med må ty til sånn personkarakteristikker og hersketeknikker. Da, det sånn, det 2023. Det superinteressant, og det jo gøy at Dags 18 tar det opp, og jeg husker ikke hva som var oppsparket til, om det var bare at de skrev altså de skrev noe at de reagerte på liksom alle de oppslagene på podcasten du har vært med i liksom det så er det spennende at det sånn der her kommer liksom fra du kommer fra en privat solosfære hvor du bare sitter og leser og interesserer dette her på hobbybasis ikke sant? Og bruker jævlig mye tid på det og gjør jo en ting som stort sett nesten ingen forsker gjør i hvert fall de som nesten studerer professorer, jeg tror de færreste, nemlig at de setter ting i praksis da, på egen kropp eller på, med egen erfaring. Ja, det blir jo nesten uglesett litt, for det, jo, det blir på en måte anekdotisk og ikke, det er ikke verdt noe forskningsmessig. Da. Sånn at det, ofte så blir det jo at det eneste som har vært noe, det er jo ting i laboratoriet, men ikke i the real world. Da. Og det jo masse, masse eksempler på folk som har praktisert ting i det virkelige liv, som har ligget langt foran, så viser det seg 30-40 år etterpå, så kommer forskningen etter, og så ja, de hadde rett hele veien. Men når det skal sies, så er det jo, det er jo ikke bare på meg selv jeg praktiserer dette, for jeg har jo, jeg leser jo studier og publiserte vitenskapelige studier på, som jeg får tak i da. Sånn at, og det, poenget er, alle kan gjøre dette. Det er bare om du er genuint interessert, og har kapasitet og interesse å gjøre det, så kan man gå inn og så kan man lese disse og sette seg inn i det. Litt sånn tungt språk og en del sånn det kanskje sånn noen foretrekker skal vi danse på lørdagskvelden, men jeg synes at det er mer, altså jeg liker å lære ting da. Ja. Så det ikke noe sånn, man må ikke være doktor for å kunne sette seg inn i disse tingene her, og jeg nesten sier at det kanskje fordelen min er at jeg ikke er det. Fordi de som er veldig sånn snevere på et felt, de blir så låst og får skylappene på, sånn at de kanskje de får ikke the bird's eye view. Da. De får ikke perspektiv på det. For at dette er jo litt sånn multidisciplinært. Ikke sant? Det er jo, det går jo kjemi, fysikk, anatomi. Altså, hvem er det, hvilket fagfelt er det som tar seg av nesepust? Det er egentlig ikke noe fagfelt, for du har altså, og trening da, du har liksom noen som er treningsfysiologer, og så de driver med sitt, og så har du øre-nese-hals-spesialister som kanskje er kun opptatt av selve akkurat der, og så har du tannleger som er opptatt av munnen og sånne ting, og så, mens ingen setter seg ned kanskje og får helheten i det da. Altså det er jo sånn at lege burde jo også kunne tillatt seg, eller kanskje tillatt mer, kanskje det, jeg tror det er veldig at man er redd for hverandre og miljøet, og på en måte, det er litt sånn som vi hadde hun der Anette Drangland her inne, som bare sånn, åh, shit, nå får jeg alle legene på nakken hvis jeg snakker om dette, ikke sant? Og det er den der, at man ikke kan skille mellom, dette her vet vi helt sikkert, dette er liksom, dette er fakta, dette er studiet, dette her er liksom vitenskapelig bevist, til la meg tenke litt høyt, la meg liksom, dette her er veldig usikkert, men dette her er liksom, Nå er jeg en tankerekke, eller noe, dette her er veldig uvisst, men det er veldig spennende. De går aldri den veien, da. Og jeg vet ikke det, om det kanskje ligger noe i koden eller i profesjonen, at det skal man ikke gjøre, ikke vet jeg. Nei. Men det er, sånn, det er den biten der som mangler, at man får sånn, dette her er, dette er det vi er sikre på, eller nok så sikre på, og dette her er sånn, dette er farfetched, men dette synes jeg er interessant, da. Og dette her skal jeg grave mer i, og dette her er liksom motargumentene, og dette er liksom pros and cons, og så videre. Den biten der er liksom det som mangler litt, som gjør det veldig ensidig, og da blir det også den forsiktigheten, at jeg er redd for å si noe feil, som da, som typ, at du har alltid noen over deg i hierarkiet, som kommer og bare sånn, du, det der er feil, det er feil, nå dreier du deg ut, det her burde du trekke fra, dette her, ja, ikke sant? Og den frykten for peers, da, tror jeg. Ja, vi er jo et flokkdyr, sånn at vi er jo i utgangspunktet sånn grunnleggende veldig opptatt av å tilfredsstille alle rundt oss. Vi vil ikke bli kastet ut av klanen. Det er sånn noe som ligger dypt i genene våre. Ja. Men så er det jo faktisk, det er jo genuin risiko for leger og annen fagpersonell og kanskje altså miste lisensen da, hvis de begynner å i hvert fall direkte anbefale pasienter noe som ikke det offentlige mener er riktig. Da. Så det er veldig låst. Egentlig er det en liten sånn, synes det er litt merkelig verden vi har nå, for det, om det gjelder leger eller lærere på skolen for eksempel, så tror jeg det er veldig mange situasjoner hvor, la oss si en lege da, på privaten, så praktiserer de kanskje et eller annet type kosthold, men som de har veldig tro på og synes fungerer, eller noen lærere som gjør noe tilsvarende, men
så kan de ikke lære bort det til elevene eller pasientene, for det ikke det som står I pensum, det ikke det som det godkjente. Mm. Og så blir det sånn skuespill, og så har du kanskje pasienten som også bare jatter med, liksom, og så bare for at ikke det skal bli dårlig stemning, eller la oss si elever da, som på prøver skriver noe de egentlig ikke tror på, mm. men de gjør det bare for å tilfredsstille, for å få en karakter da. Ja. Og så læreren likedan, at læreren også mener, ja, det bare feil det her, men du må skrive det, for det det er det som står I pensum da. Ja, men opplever du det liksom noe med dine barn, som, jeg vet ikke hvilken klasse de går I nå, ja, men mine går I andre og, nei faen hva de går I da, andre og fjerde. Mm. Så, og det ikke så, det er vel mer sånne typer litt sånn, politiske ting. Jeg merker at de kommer hjem også med litt sånn klima det ene. Mm. Vi kommer en del ideer med hjem, og så det typ språk, sensur rundt disse forfatterne. Astrid Lindgren og han Roald Dahl. Mm. Det ble sånn, oi, kom dotteren min hjem med noe bare, ja, Roald Dahl en slem forfatter, liksom. Så måtte jo alvorsprat da. Ja. Og så det litt sånne ting som bare sånn drypp som kommer ned. Ved siden også sånn helt merkelige ting, at de skal spise godteri eller is I skolen og sånt da. Det sånn, da blir jeg altså sånn, faen, hva faen foregår her nå? Det der liker jeg ikke. Nei, jeg opplever det da, og det jo sånn, en av datteren min, hvis hun spør om hjelp til noe skolearbeid og sånn, og så begynner jeg sånn, ja, men du vet at det jeg skal si nå, det egentlig feil, men det dette, og så bare, så bare blir hun sånn, ja, ikke, jeg orker ikke å høre, for det her sier du hver eneste gang, jeg vet at det du forteller meg at du forteller noe du selv mener ikke stemmer, ja. For det nesten uansett hvilket fag det da, ja. Så har det gått politikk I det, eller som du, det på en måte, det ikke noe meningsmangfold, eller noe rom for meningsmangfold lenger, da, så det blir et skuespill. Og, men jeg synes det ekstra da komisk at kanskje til og med lærerne akkurat på samme nivå da, at de da også uenige I det de lærer bort, mm. og så eleven eventuelt uenig, og så må man bare late som at, mm. at man enig da. Jeg ser det I matte også, ja, at det sånn, det noe som virker som for meg, da. Dette bare en løs tanke fra meg, men det virker som at mye av mattemetodikken som ble innført for et slags minste felles multiplum, at flest mulig av liksom de ikke så flinke I matte til skal også kunne være med I undervisningen lettere. At de innfører litt mer sånn figurer, tallinjer, hopp fram og tilbake, så sånn der, hva faen så vanskelig det skal være liksom. Ja. Det umulig for oss å lære det bort, fordi ja. Vi vet jo ikke hva, altså jeg kan dette her, men jeg kan jo ikke den måten de vil lære det bort på. Mm. Jeg også har en liten sånn der irritasjonsmoment rundt at det jo omtrent slutt på lærebøker da, men alt nett, altså spesielt når det nettbrett, mm. og det så vanskelig å få noe sånn, igjen da, sånn perspektiv og oversikt over det. Hvis jeg sitter med, la oss si en mattebok da, mm. så kan jeg på en måte holde to sider oppe samtidig, og så blar jeg om, og så ser jeg på en måte, ja, der eksempel på hvordan det løses, og så bare slenger jeg den tilbake, og så følger litt sånn med, men når det da en sånn en nettbrettskjerm, ja. Og så skal du lete deg frem til noen eksempler, så må du klikke deg ut av noen skjerm, og så finner du ikke tilbake til der du var. Sånn at jeg synes jo det der å sitte og holde en papirbok I hånda, når du skal lære ting, mm. det helt overlegent. Og så har det blitt en sånn der formening om at ja, men alt digitalt, det automatisk en forbedring da. Mm-hmm. Men jeg synes det forverring. Tvert imot. Jeg tror om 3 år så vi kvitt nettbrettene kanskje I veldig stor grad I skolen, og da kanskje nettbrettene kun for det de faktisk veldig bra på. Sånn typ få ting opp på skjerm. Mm. Ja, hva faen egentlig nettbrettene bra til? Video. Kanskje altså, videoredigering, litt sånn multimedia type ting da. Nettbrett kan sikkert være bra når du har lært deg en ting. Og så skal gjøre oppgavene, og du kan det, men i læringsfasen, når du skal lære deg det, da må du sitte og skrive med papir og blyant, og ha en bok, og kunne bla litt frem og tilbake, og ha oversikt, og bare bla deg tilbake til, til der det står, hvordan man skal gjøre det. Da. Hørte jeg sa multimedia, det lenge siden jeg hørte ordet der. Det old school. Ja. Det noe å få inn I denne låten deres da. CD-rom. CD-rom, multimedia, EDB. EDB, ja. Er det du som EDB-ansvarlig på huset, yes, eller? Helt riktig. Jeg har begynt å outsource litt, da. På I kjappa her nå. Så nå det litt muskelkraft bak I rekken her. Og det ikke noe Jamie her enda, da. Det jævlig. Takk til alle dere som sender. Ja, det, men det,
Har du vurdert det, eller å ha en som sitter og googler ting? Ja, selvfølgelig. Men det jo litt sånn der, når gjestene plutselig kan på to timers varsel, så kan ikke jeg ringe en fyr, bor i Drammen og be han komme hit. Ja, han må bo i nærheten. Må bo i, det må være, men jeg har noen kandidater. Mm. Ja. Ja, det ikke så dumt. Ja, det har vært kjekt, men det må være en som måtte her. Enda kjappere på labben enn meg, ja. Og ekstremt tilgjengelig, og da må det gis lønn nå da. Ja. Det koster litt. Mm. Men for det som er en greie som er når man er podcast host, da, det er jo det at du må jo multitaske, sånn at når jeg sitter og snakker til deg, så hører du kanskje bare med ett øre, du har snakket om det her i tidligere podcaster, ja. Så får du ikke helt kanskje noe jakt veldig dypt med deg hva jeg egentlig sier, og så stiller du da ikke de rette spørsmålene, og så når du hører igjennom etterpå, så bare, ja, det burde jeg spørt om. Ja. Sånn at hvis du hadde hatt en som gjorde alt sånt, og du bare satt og slapp av og hørte etter, så ville det sannsynligvis blitt et bedre produkt, for da ville du også stilt kanskje bedre spørsmål og de rette spørsmålene. Ja, det tror jeg du er helt rett i. Men nå går nesten alt på automatikk her nå. Det sånn der bildeswitching. Altså det veldig som går, i hvert fall når du har tatt en øl og to, så slapper du helt fullstendig av. Da. Mm, men det skal ikke noe. Nå skal vi ha ramløse. Du, er dette den første alkofri podden vi gjør, eller? Nei, jeg tror forrige også var det. Det var det, ja. Det er voksne menn her nå. Klærne blir streitere, og alkoholen forsvinner. Oscar Westerlin har tatt over fyllepodden her. Ja, jeg har sklidt helt ut. Jeg drikker nesten ikke lenger. Første var det en del vodka, tror jeg. Ja, det er den vodka-sprayen, da. Var det første episoden? Jeg tror det. Hvor mange har jeg vært her? Jeg tror er det fjerde eller femte gangen nå? Nei, jeg vet faktisk ikke. Nei, jeg har mistet at jeg ringer selv, ja. Men i hvert fall ramløse. Ja. Det er jo... De anbefales jo ikke til barn, fordi det er så mye fluorid i den. Kutt, fluor. Mm. Hæ? Er det det? Mm. Hva vil det si, ja? Nei, altså det er jo et naturlig mineralvann, og i disse så er det jo forskjellige salter og, står det her, og stoffer da. Jeg tror det er 2,3 eller 230 milligram, eller noe sånt 2,3 milligram et eller annet, som er da... rett og slett såpass mye da, at man bør ikke... Jeg har fått en advarsel om at barn ikke bør drikke det. Da. Men hva er nedsidene med fluorid da? Nei, altså, det er jo samme som er i tannkrem og sånne ting. Da. Så, ja. Så oppsiden eventuelt er jo at du får mindre hull i tennene. Okay. Men du skal jo ikke... Man skal spytte det ut. Ja. Mens det er jo veldig... Det blir litt sånn... altså slags konspirasjonsteori, altså, eller jeg hater jo det ordet, men en del som er sånn kritiske til diverse ting da, da er jo fluor en av de tingene som man da har teori rundt at det forårsaker en del kreft? Kanskje noe sånn spesielt hjerneskader da, blant annet, og redusert IQ og sånn. Oi. Men flere land har jo tilsatt fluor i drikkevannet. USA har jo det. Mm. Men visst nok så har jeg sett statistikk på at de statene som ikke har tilsatt fluor i drikkevannet, så er IQ-en et par punkt høyere da, er det sant? I snitt. Så jeg, det kan godt være noe i det, men uansett så er jo fluor er jo et, hvis du har masse fluor hjemme eller et firma som har masse fluor du skal kvitte seg med, så er det jo spesialavfall, så det er jo ikke noe man bør drikke egentlig, men altså, dette er jo det er veldig små mengder, og det er jo bare noe som da var tydeligvis naturlig i den kilden som ramløsa hentes fra. Da. Men gjelder det Farris, eller? Jeg tror ikke det. Det er jo... Farris cleaner, ja. Det er jo... Jeg har ikke hørt noe om det med Farris, så det tipper jeg ikke, da. Hmm. Så ramløsa, de er skamløsa. Ja. Men ja, jeg er egentlig mer skeptisk til at det er sånn pæron smak på den. Ja, det var det eneste som var i butikken. Men jeg liker størrelsen, egentlig. Og det der smaken, det hadde jeg kunnet greie meg uten oss. Hvis de ikke har El Naturale på ramløse på meny, det er litt skuffende. Mm. Burde du bare kjøpt Farris? Burde du ikke bare gjort det i stedet? Men det jeg har tenkt på, det er sikkert en idé som har blitt realisert 100 ganger i forskjellige land de siste 10 årene, men jeg skulle bare gått til butikken og hatt meg et vann som er salt med alle disse her små biohackings-tingene som folk alle adder til, på en måte litt, hva heter det, elektrolytter der, og litt sånn, typ alle de tingene som du trenger nøyaktig til liksom ett dags ting, eller for å liksom trene bra. Mm.
uten noe dritt, uten noe av de tingene som vi snakker om fluorid eller aspartam eller smakstilsetninger, bare sånn vann og salt. Mm, og men, de her tingene som bare så ordentlig blå science. Men blå Farris jo egentlig det du snakker om der. Da. Det? Er det en såpass clean og deilig? Nei, altså den har det som da, jeg tror kanskje vi ender opp med å snakke om salt i løpet av denne episoden her. Det egentlig ganske fascinerende at vi nevnte det vel i en bisetning for et par episoder siden eller noe sånt. Mm. Og så det så mange som bare driver og sender meg meldinger. Når skal dere snakke om salt? Altså, dette litt som tilbake igjen til nesepust. Da. Hvordan kan salt bli... Hvordan kan folk være så opphengt i å snakke om salt? Men det det tydeligvis da. Ja. Men i hvert fall... Blå Farris inneholder jo litt salt. Mm. Den inneholder magnesium, forskjellige salter da, ja. Som er gunstig hvis du svetter og trener. Ja, i det hele tatt hvis du, altså det ting man trenger da. Mm. Så det i hvert fall helt naturlig. Så har du jo sånn, det har jo vært en sånn fokus nå rundt den der, hva det heter, Primal, som en sånn... Prime? Er det Prime kanskje? Prime, han der Logan Paul. Ja, ja. Ja. Den da tilsatt masse rart som skal, de mener er sånn riktig, litt det du sa okay, nå da. Ok, ja, jeg skjønner. Igjen så har jeg hørt, jeg har ikke satt meg inn i akkurat hva det inneholder da, mm. Men det har bare fått med at det koster sånn 150 kroner flaska eller et eller annet sånn helt lattelig opplegg da. Så det jo ganske drøyt, men det i hvert fall en sånn, det som har vært tydeligvis tanken bak det produktet, mm. Det jo at det skal inneholde, det en sportstrikk da, yes. Som skal inneholde alt det man trenger av salter og eventuelt, det sikkert, nei, jeg tror det faktisk er sukkerfritt da, men det jo da kunstig søtning da. Mm. Med koffein nå da, kanskje? Ja, sikkert. Ja. Jeg så en sånn ny en, som ikke har kommet på markedet eller butikken, jeg tror jeg, som hadde dobbelt så mye koffein som Monster og Red Bull og alle de greiene der. Okay. En sånn sommeryr eller et eller annet sånt der. Okay, jeg trodde at Noko, den har 105 milligram, og det tror jeg det er det meste som er lov, tror jeg, okay. I Norge. Er lov, ja. Ja. Så hva har de der andre monsterene? Ja, det har de det. Mindre enn 105 milligram, da. Ja, skal vi se. Monster, energi. Jeg har jo sluttet med kaffe nå. 36 milligram. Ja. På Monster Energy. Ja, og så har Noko 105. Skal vi se, Noko. Er det med to C-er? Ja. Kaffein. Skal vi se her. Jeg har jo... Hæ? Noko drink is packed with vitamins, delivers 180 milligram. Ja, kaffein. I Norge er det 105, jeg ganske sikker på. 180? Ja, men det er mulig at det er forskjellige grenser, hva som er tillatt i forskjellige land. Mm. Så... En kopp kaffe er 40. Men det er mindre mengde da, hvis det er en kopp kaffe. Ja, men den Noko-flasken er ikke så veldig stor, eller den Noko-boksen er ganske liten. Er det det, ja? Det er mindre enn den ramlesen der. Er det det? Eller kanskje likt. Ja, jeg tror det er faktisk noe samme størrelse, men det er jo helt avsindig da. Altså, for nå du har sluttet med kaffe, ja? Ja. Ja, helt. Nå er du off. Altså, jeg har ikke rørt kaffe på over et år, så det var ikke noe problem da. Men jeg er jo, altså, jeg bruker koffein, hvis jeg trenger det. Yes. Så, for at det er en av de få, hvis man skal kalle det kostholdstilskudd, som man beviselig har en prestasjonsfremmende effekt. Da. Mm. Så hvis jeg skal trene helt knallhardt, eller prøve å perse på mila, eller et eller annet sånn lyst til å prestere mitt aller ypperste, mm. Så tar jeg koffein. Men hva merker du da, altså bare at du får den lille ekstra boosten i starten der, for den er jo ikke så veldig langvarig? Nei, altså først så må du, hvis du skal ha en effekt, så må du må ta en ganske stor dose, mm. Og så er det egentlig først etter en time at det kicker skikkelig inn da, sånn at du må da drikke det en time før du skal prestere, mm. eller hvis du vil at den skal kikke inn underveis i prestasjonen, så kanskje en halvtime før, eller tre kvarter før, eller noe sånt. Mm. Men det som man da kan se ut fra studier, er at når du presser deg veldig hardt, så oppleves smerten, altså ubehaget med det å presse seg veldig hardt, oppleves mye mindre. Mm.
Så du kan rett og slett presse deg hardere uten at det føles mindre ubehagelig. Okay. Og det, da presterer man bedre. Men det, det også, men hvor mye tar du da? Altså sånn, hvor mange... Ja, det en grunn til at jeg vet hva Noko inneholder, så å si det sånn. Ja. ellers så har jeg... Dette er jo sånn... Egentlig så det jo noe jeg burde holde hemmelig, fordi at det er jo... Det matcher jo ikke resten av de tingene jeg forfekter og driver med, men jeg har også da kjøpt noe sånn... PWO, som det da heter, altså pre-workout-opplegg, som inneholder, som jeg bare, en pulver da, som jeg blander ut i vann, som jeg noen ganger bruker helt bevisst når jeg skal trene knallhardt. Og da er det flere ting i det da. Det er, altså i tillegg til at det er mye koffein da, så er det en eller annen ting, blant annet noe som heter beta-alanin, som gjør at det begynner å prikke i huden noe helt vilt da, som gjør at du nesten får sånn, du får lyst til å ta igjen da. Så, og den skal ikke drive en reklame for noen ting som av de tingene der, for jeg tror ikke det spesielt sunt. Alle gutter boys er ute på Google og Amazon og bare bestiller som en helvete. Men i hvert fall de... boksene det kommer i ser så groteske ut at kidsa mine omtrent ikke tør å gå forbi på nattestid da. Så det er sånn, du tapper into det absolutt mest harrige av sånne, sånne kroppsbyggermiljøprodukter da, som har ingenting med klær å gjøre. Det er kun knallharrige. Men hvorfor er det bare for å se hvordan du kan få skvist ut ekstra mye av sitronen i treningsøktene? For dette her strider jo litt mot skal vi si, naturprinsippene dine. Ja, veldig. Jeg er jo egentlig motstander av supplementer. Da. Ja. Men igjen, et supplement er jo det som ordet er, å supplere. Mm. Sånn at jeg er jo sånn, først og fremst så skal alt det jeg gjør skal være ekte, og ekte mat, og så kan man eventuelt, så det må være i bånd da, og så kan man eventuelt supplere med noe som er, det er ikke på en måte, det er ikke på bekostning av noe, det er bare et supplement til det ekte du gjør da. Så det er den unnskyldningen jeg bruker for meg selv. Men ikke sant, det er jo, man må hente motivasjon der man kan finne den. Ja. Og noen ganger, når det er, jeg gruer meg til en økt, fordi jeg vet at det skal være, den skal være fæl. Det skal være en intervalløkt eller et eller annet som er grusom. Mm. Så hjelper det bittelitt, om ikke annet, placeboeffekten. Men jeg, som sagt, jeg vet jo at koffein, altså det er utvilsomt da, at det har den effekten som jeg sa da. Det høres ut som du trener for å nå noen mål eller med progresjon. Da. Nå trener du ikke lenger for å holde deg i form. Nei. Altså, jeg har gått langt over grensa. Jeg trener på et sånt nivå at det er ikke lenger sunt. Da. Så nå er det beyond helse. Nå er det, men igjen, ikke sant, man må hente inspirasjon der man finner den. Og en av mine inspirasjonsområder er det der, og hvis man setter seg et eller annet mål om noe man skal oppnå, da, om det er hvor tungt man skal løfte, eller hvor fort man skal løpe, så er det motiverer meg. Da. Det er en slags sånn det trigger konkurranseinstinktet. Jeg har ikke noe konkurranseinstinkt mot andre. Jeg bryr meg ikke noe om å... Det er ikke noe viktig for meg å vinne over en annen, men jeg synes det er viktig å konkurrere mot meg selv, og så se... slå mine egne rekorder og så se hvor langt jeg kan dra det da. Ja, jeg er enig. Det er også min sånn drivkraft, uten at jeg driver med så mye sånn tid og... Nei, men når du spiller fotball så blir det vel kanskje litt sånn at du helst vil vinne kampen kanskje da. Jeg kunne faktisk for et par år siden, så kunne jeg gå kverne på at jeg tappte en cageballtrening i Nydal. Hvis vi for eksempel ledet 4-1 i kamper da, så tappte vi 5-4 til slutt. Liksom. Så da kunne jeg sånn, fy faen, da kunne jeg gå og kverne på det nesten i to dager etter neste økt og sånn. Men det er litt borte nå. Nå er det mye mer enn gleden at jeg bare, fy faen, jeg er nesten sånn 41 år, og vi har det tempo, og bra gjeng, og det er en bra økt, og liksom holdt meg skadefri. Så liksom alle de tingene der var sånn glede hver gang treningen er ferdig da. Og den der skadefri biten er liksom sånn der,
nesten sånn SSL da, som en skade jo eldre du blir, liksom seier og seier å komme seg I gang da. Mm. Det litt sånn, og det egentlig det jeg liker med litt, sånn, skal jeg si, litt myke treningene jeg gjør da, med mye kroppsvekt og pilates, at det veldig lav skaderisiko, som gjør at du egentlig kan holde maskineriet I gang hver dag uten liksom noe særlig belastning da. Mm. Det jeg holder på med veldig høy skaderisiko da. Ja, så, og jeg har jo, nå jeg faktisk skadet også. Du det? Ja. Nei. Så nå har jeg fått... Jeg skal kanskje ta I og kalle det treningsforbud, men I hvert fall så jeg inne I en fase nå hvor jeg ikke får lov til å løpe da. Mm. Så det litt sånn det ødelegger jo litt for at det, Hva skjedde for noe? Nei, jeg har egentlig så det et problem som jeg tror jeg har hatt I mange år som jeg ikke har tillatt kroppen å leges da. Det en sånn en ruptur eller skade nederst I magemuskelen. Oi. Som gjør at altså jeg har flere ganger har jeg tenkt at altså hvis det noen sånne naprapauter eller kiropraktorer eller snåsamenn eller et eller annet som hører på som tror at de nå skal jeg komme med sånn symptomene her da. Ja. Og så og hvis det da noen som mener at som har masse selvtillit og påstår at dette kan de bedre enn noen annen I hele Norge så kontakt meg gjerne og si hva jeg burde gjøre eller behandle meg da. Ja, men jeg har I hvert fall hatt jevne mellomrom I ganske mange år da, så har jeg sånn noen ganger kjent at jeg hadde det jeg tenkt på som en strekk I magen. Okay. Og så noen ganger har jeg trengt kanskje jeg ferdig med å få brokk. For jeg liksom har vondt nederst mot lysken da. Mm-hmm. Og så har det gått litt over og så kommet og gått litt og sånn og så etter at jeg trente alt for hardt intervall I fjor høst så utartet det seg med at jeg fikk veldig vondt I lysken og så har jeg gått på ski hele vinteren og håpet at det skulle bare gro av seg selv for det å gå på ski følte jeg at det ikke belastet det og så når skisesongen nå til slutt var over da, og jeg begynte å løpe inn så bare nei, dette går ikke det jeg får så vondt I lysken spesielt etter jeg har løpt eller dagen etter jeg har løpt da gjør det Så, det ikke den sittende løpestilen din da? Som jo, det det nok det. Men det kan godt hende at den sittende løpestilen skyldes litt det her, for jeg var innom en kiropraktor som justerte litt og knakk opp litt, og da hadde det blitt mye følgeskader av den skaden der, som sånn låsninger I bekkene og låsninger nederst I ryggen, og jeg var skjev I hofta. Mm. Jeg var vel også så stiv at han... Jeg har alltid sånn skrytt at jeg mest stiv, men det gjør ingenting, for jeg kan gjøre hva jeg... Så det hemmer meg ikke fra å gjøre noe, men han mente at jeg var sånn, ja, det var patologisk stiv da. Det var så stiv at det var sykelig stiv. Så det kan hende... Jeg burde begynne å kjøre en liten sånn Wolfgang V med noen sånn pilates og yoga og sånn. Og, men det tror jeg du har sagt før også. Ja. Men du har ikke begynt med denne også. Nei. Jeg kommer jo ikke inn I noen av stillingene. Jeg gjorde det med sånn der, jeg jobber med en kamerafyr, så det Sondre nå, så han har en ganske god kondis da, han henger mye med langrennsmiljø og sånt, løper mye og jævlig god form. Jeg skulle gjøre pilates første gang, og så fikk jeg ut bedre, det var faen meg et syn. Da tenkte jeg sånn, det sånn du så ut første gang jeg gjorde det. Og da følte jeg meg plutselig, for jeg, det sånn, når du holder på med ting over veldig lang tid, så føler du at det ikke noe utvikling. Altså du føles nesten som det var som du startet, men da jeg så han holde på da, hvor stiv han var, hvor mye han sleit liksom, med sånne elementære øvelser. Sånn, men det var liksom, alle responsen jo, alle menn som jeg snakker med som prøver plass første gang, fy faen, det var digg, dette må jeg gjøre mer, og det var jævlig god trening, og føltes bra etterpå hele pakka der, men det et eller annet med den kontinuiteten, den der, det det som utfordringen. Men hvis du synes at han var veldig stiv, så kan du da gange det med minst 10, og I andre. Vi prøver å filme den en gang, eller? Lage en sånn videoreportasje første pilates, så da kan du da, og da har vi jo sånn, da kan vi se etter 100 dager, eller sånn 300 dager, hvordan pilatesen din da, hvis du faktisk har litt press på deg til å ha litt kontinuitet til det. Ja, det hadde blitt en pinlig affære, kan jeg garantere det. Foran peisen din i en komfyballsbokser og sånn, så står vi der og ligger der og jobber. Ja, stemmer det, dere det sponset av komfyballs. Jeg har ikke aldri fått noen komfyballs, jeg. Aldri. Det sant? Mm. Skal jeg break en liten artig greie, eller? Altså, det kommer jo... Det kommer egen Wolfgang ved en køtt komfyballsbokse snart. Da. Oi, ja. Det vil jeg ha. Det skal vi ordne. Mm. Så da det Bjørn Borg ligger jævlig tynt an I regionen her nå. Mm.
Så det var en liten teaser, men etter faen, jeg tror de på vei faktisk I posten. Jeg aner ikke når de kommer ut, men det en lang gang, så det bare å glede seg til. Pilates. Mm. Jo, det også to karer som heter... Altså, nå må de gutta faktisk forandre podcastnavn. Jeg prøvde å gi dem en shout-out til dine var hos Bærum og Beier sin podcast. Helserelatert, tror jeg det heter. To karer. Som da skulle gjøre sånn min metode. Jeg føler ikke jeg har en metode. Men ja, din metode ikke det hvordan du steker biff? Ja. Det din metode. Det sendte hele biff-metoden min, det var det jeg sendte. Men så de skulle gjøre det fra A til Å, da, sånn typ hvor, når jeg står opp, dagslys, kaffe eller ikke, trening, mat, og hele en pakke av det, trening, syklusen. Da. Og de, så sånn der, de var veldig god form, de også, men de, sånn, den pilatesen hadde de blitt helt frelst. Da. De følte seg en kombinasjon av det, og den søvn, alle søvnrutinene, og kjøtt. Mm. De følte seg, uten å ha tatt noen tester, de følte seg liksom I noe bedre form de har vært på veldig lenge. Da. Så de skal lage sånne evalueringsepisoder snart, tror jeg, hvordan det har gått. Mm. Jeg usikker. Men så det liksom, det en nøkkel, altså der, som han der gærningen fra Bergen her, Aksel Vindnes, sa at hvis du bare spiser rent kjøtt, så blir du slank. Og hvis du spiser rent kjøtt og trener, så det godt mulig at du får litt muskler og blir litt markert. Yeah. Hvis du putter deg mye annet, Ja, men det er helt korrekt. Og det er litt av grunnen til at jeg har lyst til å snakke om protein I løpet av den sendingen her da. Ja. Men trenger du å hente, skal jeg hente noe greier til deg først? Eller? Ja, du har jo noe biff til meg, har du ikke det? Ja. Jeg kan bare snakke på, jeg kan ikke det? Ja. Nei, fordi at på grunn av den skaden som jeg har nå da, så det jo da, da prøver jeg å gjøre alt riktig for at den skal leges. For det litt sånn som du sa at når man blir... eldre. Jeg blir jo bare yngre og yngre, påstår jeg da. Så leges jo kroppen saktere. Og da, men det jeg har funnet ut jo som akkurat det du sa da, at med å spise mye protein, og da I form av kjøtt, ja. Og søvn, og akkurat det tilfellet her, kanskje hvile da, men hvis man ikke skadet da, så trene kjøtt, og søvn. Der har du den hellige treenigheten når det kommer til å lykkes med god helse. Da. Mm. Så jeg må sånn se det på det. Sånn, det mye sånn ikke-ting også. Da, sånn der, altså, lå det da, I kortene da, liksom at kosthold, altså, det må være veldig klint råvarebasert kosthold. Optimalt kjøtt og kanskje noen grønnsaker. Ja, så du hadde lagt noe sånn rot på siden der. Noe gress? Noe gress, ja. Noe gress på skjøtten. Noe kufor. Nei, det var jo for damene, vet du. Så vin og polpose var dette for noe? Nei, du får ikke med deg frysebaggen hjem, så du må putte I pose etterpå. Mm. Og sånn det. Så, nå kan vi jo vise frem, altså, jeg legger jo frem som regel bare masse Instagram-bilder av det kjøtt jeg får fra Rogaland, men fra jern. Mm. Det der fine greier, altså. Kan jeg få et stykke her, skal jeg bare holde opp? TT, mitt. Det her var litt mye blod I. Skal være det. Se her litt der, vi får bare fokus rett her nå. Oi, oi, oi. Kom igjen. Der. Det er bare å legge Pornhub-logo på det bildet der, altså. Hæ? Foodporn? Ja. Se, altså, og dette her liksom før vi har begynt å kutte opp. Her har vi en... Hvor mye veier denne? 0,79 veier den her. Ja. Ja, fordi at kanskje det bare på tide å begynne å snakke om protein? Ja, jeg synes det var en fin podcast-faglig sterk overgang, ja. Det jo sånn... Jeg jo en certified nerd, sånn at I tillegg til at jeg veldig opptatt av det, og leser mye om det, så driver jeg også og kommuniserer med folk som forsker på protein rundt om I verden, og noen av de mest ledende proteinforskerne hyggelig nok til å svare på spørsmål når jeg spør. Ja. Så, ja, men da, ledende forskere, altså du bare fyrer løs på mail, eller? Ja. Ja, og så, forsvar? Og får svar? Ja, og får svar, ja. Så må jeg bare passe på. Det jo veldig mange som kontakter meg om ting. Så jeg jo sånn... Så jeg kjenner jo på det der noen ganger når noen tråkker over grenser og maser for mye. Så jeg prøver jo å ta litt lærdom av det, og så ikke maser for mye der, og litt ydmyk og sånn da. Men, ja. Men jeg får svar når jeg mailer med... disse forskerne da. Ja, men det professorer? Det... Ja, doktorgrader, professorer. Altså, amerikanere eller? Ja, begge deler. Eller mest, ja, overalt. Det spiller samme for meg hvor de fra. Mm.
Da spør du om... Nei, det bare hvis jeg har... Altså, la oss si at jeg har hørt i min podcast, eller jeg har lest noe, noe studier, og så det ting som jeg synes uklart, eller ting som jeg på en måte lurer på, som jeg ikke finner svar på, i studier. Da. Ja. Så spør jeg. Og er det en ting da, som er fellesnevneren kanskje med alle disse som forsker på protein, det som alltid skinner gjennom er at den anbefalingen som WHO eller altså, den mengden protein som anbefales, den er for lav. Mengden protein som anbefales fra helsemyndigheter? Ja, vi anbefales alt for lite mengde protein i forhold til hva vi trenger. Og altså måten man har regnet ut hvor mye protein man trenger, det er noe som heter, da tar man noe som heter nitrogenbalansen, for at i kjøtt så er det aminosyrer da, som det er nitrogen i, og det er det ikke i fett og sukker. Sånn at da vet man at all nitrogen som er i kroppen, den kommer fra kjøtt. Og så kan man da, men så er det ikke sånn, ja, for å gjøre historien veldig kort da, så har man da prøvd å regne ut hvor mye nitrogen vi på en måte kvitter oss med, kontra hva vi spiser, og så kan man se hvor mye man da trenger da. Og det er sånn man da har regnet ut hvor mye protein vi trenger, og så er det sånn at det er litt lettere å regne ut hvor mye nitrogen vi får inn, for det er bare å se hva som er i maten. Hva som forsvinner ut, det er litt vanskeligere å regne på. Det er veldig mye forsvinner i urinen, og så forsvinner det bakentil, og så forsvinner det i svette og hårtap og pusten og alt mulig. Sånn at det eneste man kan si er at det er sannsynligvis når man gjør disse beregningene, så er det underkalkulert hvor mye vi mister. Da. Okay. Men i hvert fall, så er det sånn at den anbefalingen som vi får, det er 0,8 gram protein per kilo kroppsvekt. Akkurat. Så har du en telefon, skal vi regne ut? Ja. Hvis jeg veier 80 kilo. La oss se her. Kalkulator. Ja. 0,8 gange 80. Faen. Kom igjen da. 0,8. Gange 80. Gange 8? 80. Det er så mange kilo jeg veier, kanskje. 0,8 gange 80. Det er 64. Ja. Det vil si at WHO, eller norske myndigheter, eller RDA, da, som er på en måte amerikanske Recommended Dietary Allowance, de sier da at 0,8, det er det du trenger. Men det greiene der sånn, det har da tatt utgangspunkt i det absolutte minimum for at man ikke skal få mangelsykdommer. Hæ. Det er ikke det optimale i det hele tatt. Det er det absolutte minimum, kanskje egentlig basert på type sultkatastrofer og sånn i u-land. Så nummer én, det som vi anbefales av protein, er for lite. Og så på toppen av det så får folk i seg mindre enn det som anbefales. Så folk får i seg alt for lite. Og det er gjennom på en måte da, altså ultraprosessert mat sannsynligvis, og at vi spiser mindre kjøtt, eller spiser bare mindre kvalitetsproteiner, eller hva? Ja, for der har du, når du kommer da til proteiner, så er det kanskje, det er fire ting man må ta hensyn til da. Det ene er mengden, hvor mye protein trenger vi. Det andre er kvaliteten på proteinet. Det tredje er biotilgjengeligheten, altså hvor mye kan kroppen ta opp av det proteinet som er i den matvaren. Og så nummer fire er timinga på proteinet. Så det er liksom fire ting man må ta hensyn til. Og det som er helt sånn soleklart, da, det er at dyreprotein, det er så å si 100% det du spiser da, det tar kroppen opp. Når det kommer til planteprotein,
så varierer det jo fra plante til plante. Mm. Men der kan man si at kanskje kropp, altså mye av proteinene i plantene er bundet opp i fiber og sånne ting, sånn at der tar man kanskje opp 60-70%. Så allerede der så er det jo sånn at hvis du spiser plantebasert kost da, så får du da, da kan du ikke se på innholdsfortegnelsen og så se at ja, den her inneholder 10 gram protein. Mm. Fordi at kanskje du bare tar opp 6 av dem. Fordi sånn er det. Det er bundet i fiber som vi ikke kan fordøye. Da. Mm. Så det en ting. Det går da på biotilgjengeligheten. Og, altså dette, det som dette her er skikkelig komplisert. Og da når folk setter i gang med vegansk kosthold og, eller blir vegetarianer og sånn, uten å kunne dette, så er det fort gjort å tråkke feil. Da. Mm. For da, det var det ene, da, at du kun kan ta opp 60-70% fordi resten er bundet i ting ikke vi kan fordøye. Mm. Og så har du kvaliteten på proteinet. Fordi at egentlig så er det helt tull å snakke om at vi trenger så og så mange gram protein. Fordi det vi egentlig trenger er så og så mange gram aminosyrer. Proteiner er bygget opp av noe som heter aminosyrer. Mm. Og der finnes det, vi, altså det finnes kjempemange aminosyrer i naturen, men vi mennesker bruker 20 aminosyrer. 11 av dem kan vi lage selv. 9 av dem er, altså kalles essensielle. Det betyr at de, vi må få det gjennom kosten. Da. Mm. Og der har vi forskjellen på planteprotein og proteiner som er fra dyr. Dyreprotein, de proteinene er sammensatt, eller de aminosyrene er sammensatt på en sånn måte at det er det vi dyr trenger. Det er de riktige aminosyrene. Planteprotein er sammensatt av aminosyrer som da lager proteiner som er de riktige for plantene, altså for å lage blader og greiner og røtter og blomster og alt mulig sånn. Mm. Så det er en annen sammensetning av aminosyrer enn det som dyr trenger. Så da, når du da nummer én, at på grunn av at mye av aminosyrene, eller mye av protein er bundet opp i fiber, så det er bare 60-70% som du kan fordøye. Mm. Og så kommer da nummer to, at de har ikke den rette aminosyresammensetningen, som gjør at da blir det heller ikke fullverdig det proteinet. Da. Og i mennesket, så vi snakker om altså noe som heter begrensende aminosyrer. Der, hvis jeg skal lage et bilde av det, da, så er det at hvis du kjøper en flatpakke av ting på IKEA, så er de essensielle aminosyrene, eller de begrensende, er da skruene i en flatpakke, og så er resten av alle de andre tingene. Og hvis du ikke har nok skruer, hvis du mangler noen skruer, så får du ikke satt sammen det møblet. Og det vil si at har du ikke den riktige aminosyre, altså har, hvis den mangler noen visse veldig viktige aminosyrer, eller har for lite av det, så hjelper det ikke hva resten av det proteinet er i den proteinkilden, fordi du får ikke lagd de proteinene du skal, så da får du ikke brukt det, rett og slett. Så da, når du kommer da til planteprotein, så har du da 60-70% blir ikke, eller det er 60-70% som blir tatt, altså 30-40% blir ikke tatt opp, på grunn av at det er bundet i fiber. Mm. Og så har du da at de mangler noen aminosyrer som gjør at man ikke kan bygge proteiner som mennesket trenger. Og da får man setter sammen de to, så får man en sånn, man kaller protein quality score, da. Mm. Som er hvor bra et protein er. Og det er kjempekomplisert. Og man kan også regne det ut hvis du har en sånn en vare som kun inneholder én type protein. Altså la oss si at den inneholder veteprotein eller protein fra soya eller et eller annet. Mm. Så kan man, da kan man på en måte sånn si at ja, det den får du så og så mye ut av. Men med en gang du har et produkt som inneholder flere, altså sammensatt av forskjellige kilder proteiner, så er det helt umulig å regne ut. Altså selv ekspertene klarer kanskje ikke å regne det ut. Det eneste man vet, det er at hvis du baserer proteininntaket ditt
på planteprotein, så må du spise mye mer protein, eller mye mer mengde enn det som står på innholdsfortegnelsen. Så står det at det skal inneholde 10 gram per 100, for eksempel, mm. så kan det godt hende at du bare får 4 gram. Ja. Og da er det jo fort gjort at man ender opp med å få for lite. Da. Men har du tenkt en sånn tommelfingerregel på det, eller? Sånn, hvis du ser at det står 10 gram på pakka. Nei, det er umulig. Nei. For at det varierer fra produkt til produkt. Mm. Og så med en gang du begynner å blande ting, så er det så komplisert at omtrent, det kanskje ikke går an å regne ut en gang. Mm. Og det er jo sånn, og det er visse proteiner, nei, visse aminosyrer som er kjempeviktige for helsen til mennesker. Du har en som heter lusin. Det er det proteinet som setter i gang muskelvekst. Mm. Og så har du noe som heter lysin. Og så har du noe som heter metation. Det er de kanskje tre viktigste aminosyrene for helsa til mennesker. Da. Mm. Og da for eksempel i belgfrukter, altså sojaprotein, erteprotein, linser, mm. så er det da den der metation som er veldig lite. Og da hjelper det ikke at det er mye av noe annet, fordi er det ikke nok metation, så får det ikke bygd de tingene som kroppen trenger. Og veldig mange, når man hører, altså folk kan rett og slett alt for lite om protein, og i hvert fall politikere. Mm. Så er det sånn at folk tenker at protein, det dreier seg om muskler, da, bygge muskler, og det gjør det. Ja. Men disse aminosyrene har en annen funksjon også, det er en sånn metabolsk funksjon. Mm. Altså det lager, det er signalstoffer, da, det lager hormoner, enzymer og sånne ting i kroppen. Da. Insulin er et hormon, nei, et protein mener jeg. Mm. Det er et hormon da. Sånn at hvis du ikke får nok protein, og ikke får de riktige aminosyrene, mm. så er det ikke bare at det går utover muskelmassen din, men det går også utover da, hvordan, altså kroppens metabolisme, da, eller hvordan ting fungerer i kroppen. Og, ja, sånn at det burde vi da også ha et inntak av det du sier nå, har inntak av forskjellige proteinkilder, både planter og kjøtt, for å få liksom dekket av hele regnbuen av proteinspektret? Altså hvis du spiser animalsk, altså kjøtt mm. Og egg og melkeprodukter, mm. så der er alle aminosyrene som skal til. Så der er det ikke noe problem. Mm. Hvis du trenger x antall gram aminosyrer eller i døgnet, så får du det kun gjennom å spise animalsk. Hvis du spiser plantekost, så er det jo da blir det plutselig et problem. Da, men det går an. Men du må på en måte kunne mye om det, og du må også spise veldig mye mer kalorier, mye større mengder mm. for å få det du trenger. Da. Og det er jo sånn, ikke sant? Hvis noen mødre kanskje gir barna sine frokostblanding med havremelk, da. Og så tror de at det er fullverdig. Mm. Og så er det på grunn av da disse begrensende aminosyrene, som da altså havre for eksempel, da er det lysin da, som er det begrensende. Det er veldig lite av det i protein fra kornprodukter, mm. og så kommer jo da denne havremelka i tillegg, så får de da så nesten ikke noe protein. Mens hvis de også leser de på innholdsfortegnelsen, så tror de da kanskje at de får nok protein, da. Mm. Men det er det ikke i nærheten av. Så det der å kalle, altså jeg blir litt sånn irritert når man kaller sojamelk, havremelk, mandelmelk, at de kaller det melk. Mm. Synes jeg er helt, det er svindel da. Ja. Fordi det har ikke noe med melk å gjøre. Det er jus, det er, liksom, det er nøttejus eller havrejus, eller det er det man bør kalle det da. Ja, faktisk. Men hva med proteinpulver da? Proteinpulver er det som er med, altså hvis du kjøper et sånn, altså jeg er jo utgangspunktet ikke så for
prosessert mat og mat I pulverform da. Mm. Men hvis du kjøper det som heter isolert, isolert protein som du får kjøpt på sånne treningsbutikker. Mm. Fordelen med det at det, uansett om det planteprotein eller dyreprotein, så tar du så å si 100% opp, så der har du ikke den der problematikken rundt at kroppen ikke kan fordøye det på grunn av at det bundet I fiber og sånn. Mm. Sånn at hvis du la oss si veganer da, så vil jeg jo I hvert fall anbefale å ta tilskudd med proteinpulver. Men du har fortsatt akkurat det samme problemet med at det ikke har den riktige aminosyre sammensetningen. Mm. Så du må da kompensere med mye større mengder da. Tror du mye av nøkkelen ligger mellom forskjellen mellom det å gå et veldig animalsk kosthold versus et fullstendig plantebasert kosthold, eller? Ja, det tror jeg. Ja. Fordi at alle studier viser det, at de som går vegetarisk og spesielt vegansk, de får I seg både mindre protein, mindre mengde, mm. fordi at det rett og slett det ikke så mye protein I de kildene, og så får de seg feil sammensetning av aminosyrer, sånn at I praksis så får de, ja, de får I seg for lite protein, rett og slett. Og ja. Det både jo da negativt for muskelmassen, men også det som jeg sier, at det ikke bare muskelmasse, det alle de metaboliske prosessene I kroppen, som også styres av aminosyrene. Ja. Når du sier metaboliske, så det forbrenning, ikke sant? Forbrenning, nei, altså, ja. Hvordan, altså, la oss si at metation, da, som den begrensende aminosyren I belgfrukter, mm. metation, blant annet brukes til å reparere DNA, reparere RNA, masse forskjellige ting. Den brukes til å produsere glutation, eller glutathione, som de liksom sier på engelsk, da, som en antioxidant som ekstremt viktig for mitokondriene. Ikke sant? Sånn at hvis du ikke har de riktige aminosyrene, så vil jo da enzymer, antioxidanter, hormoner ikke produseres riktig I kroppen. Sånn at folk kan for lite om protein, rett og slett. Mm. Så jeg tror at mange tenker at det kun reier seg om muskelvekst, men det reier seg også om alle prosessene I kroppen, og også legning, da. Ikke sant? Du har jo masse forskjellige proteiner. Noen varer kjempekort, og andre varer ekstremt lenge før de blir byttet ut. Og det er kollagen, for eksempel. Da. Det grunnen til at det tar lang tid å lege en kneskade. Mm. Det fordi at kollagenet det tar kanskje 100 dager å byttes ut, mens insulin 15 minutter, og så byttes det ut. Da. Og så det jo da, det jo da en ting, at du må ha de riktige aminosyrene. En ting også jeg vil ta da. En aminosyre som heter leucin, oppgaven for leucin, det å sette I gang muskelvekst. Noe som heter mTOR, jeg vet ikke om noen har snakket om det her tidligere, men det en sånn... Tror ikke det? Ja, det prøver ikke å gjøre det mer komplisert enn det, men det setter I gang anabolismen, at det begynner å bygge muskler. Mm. Og leucin da... Da må du ha en viss mengde leucin for at det skal skje, og får du ikke den mengden, så fortsetter kroppen bare å være katabolsk, da, og bygger ikke muskler. Og da du nødt til å få I deg den riktige mengden, og hvis du da spiser feil proteinkilder, så hjelper det ikke at og du ikke har nok av leucin, så hjelper det ikke at du har nok, at det står på pakka at du har spist 50 gram protein, fordi du har ikke da den ene skruen I den pakka som gjør at det setter I gang, eller du kan lage de proteinene. Da. Det jeg har en sånn breaking news da, så jeg må nesten ha en sånn lyd. Ja. Jeg har sluttet med å spise en gang I døgnet.
Du sluttet med One Meal a Day. Mm, OMAD. Vi har jo laget en liten dokumentar hjemme hos deg med One Meal a Day, den har vi ikke sluppet den en gang, så det jo helt datert den kommer ut av da. Ja, nei, men altså, selve innholdet I retten jo egnet for da. Ja, ok. Ja. Fortell. Fordi, skal du bygge muskler? Ja, jeg kan starte med det. Vi mennesker, trenger cirka eller vi trenger att förnya cirka 300 gram med protein I døgnet. Mm. Vi trenger heldigvis ikke å spise alle de 300 grammene, for det har blitt veldig mye. Det jo sånn som jeg sa eller I en biff da, I en rå biff så det per 100 gram så det 20 gram protein. Så hvis vi skulle hatt 300 gram protein, mm. så måtte vi gange det med 5. Hva 300 ganger 5? 300 ganger 5? Ja. 1500? Skal vi se, nå må regnestykket bare feil her. Du sa 300 ganger 5, det 1500. Skal vi se. Men vi prater per kilo kroppsvekt. Ja. Uansett da, vi trenger heldigvis ikke å spise de 300 grammene med protein, fordi kroppen resirkulerer en del protein, altså den bryter ned, og så bruker den mye av det til å bygge opp nye ting med. Sånn at vi trenger kanskje, jeg trenger for eksempel, altså som jeg sa da, WHO anbefaler 0,8 gram per kilo kroppsvekt, det var da alt for lavt da, ifølge meg. Ja. Men det som greia, det at vi trenger, kroppen bruker, eller trenger 300 gram I døgnet, men den resirkulerer det, sånn at du ikke trenger å spise alt. Men så har det seg sånn at denne evnen til å resirkulere protein, den synker med alderen. Så det vil si at jo eldre du blir, jo mer protein trenger du. Så det jo, og det også sånn som da at norske myndigheter kanskje opererer med at du med en prosent av kalorientaket skal være I protein. Mm. Og det på en måte helt feil, for at man har et fast tall, antall gram man trenger I døgnet. Sånn at det kommer helt an på hvor mye du spiser. Sånn at hvis du da slanker deg, eller at du har dårlig appetitt, eller hva som helst, så kan du ikke gå ned på proteinet. Proteinmengden trenger du like mye av uansett. Ok. Men så var det at jo eldre du blir, jo dårligere blir denne resirkuleringen. Og når du la oss si, 20-årene da, så kan du klare deg med litt mindre protein, fordi at du har veksthormoner og en del sånne ting som gjør at det funker likevel. Det vil alltid kalle det, du får så mye gratis I 20-årene. Ja, det akkurat det. Det gjør du. Mm. Og så når du som 20-årene, og så kommer du kanskje over I 30-årene, og så begynner det å skje ting som gjør at du ikke resirkulerer disse proteinene like bra, og da er du nødt til å spise mer. Mm. Og så viser det seg at altså når du har fasta for eksempel da, og du skal begynne å spise, og da det viktig at altså når du sover om natta og du faster, så du I en katabolsk tilstand, da brytes protein ned. Mm. Og når du da bryter fasten, da jo målet at man skal begynne å bygge opp igjen. Og hvis du ikke får I deg nok lusin, så skjer det da ingenting. Så du må ha minst 30 gram protein, for at du skal, altså animalsk da, hvis du begynner med planteprotein, så jo, og da kommer det helt an på hvor mye lysin det I det planteproteinet, men hvis du må ha minst 30, men så viser det seg at maks 60 det kroppen kan bruke til muskelbygging per måltid. Og hvis jeg da trenger 120-150 gram kanskje I døgnet, ja. Så kan jeg ikke få det til på ett måltid. Mm. Så jeg nødt til å dele det opp. Hvis jeg bare spiser en gang, en på min alder, spiser bare en gang I døgnet, så det egentlig, med mindre forskningen feil, da, så det umulig å få I seg nok protein til å holde muskelmassen ved like. Da.
Så sånn at jeg må da, nå spiser jeg 2 til 3 ganger i døgnet for å få i meg nok protein og nok protein til å bygge muskler. For du kan, hvis jeg hadde spist alt i et måltid, så hadde jeg fått nok protein til alle de andre metabolske prosessene i kroppen, men akkurat muskelsyntese, eller altså muskelbygging, det er tydeligvis at kroppen synes at det å bygge muskler, det er jo en veldig sånn tung prosess og en energikrevende prosess, så det setter ikke kroppen i gang med, uten at den får minst 30 gram protein, eller 3 gram lusin, men den klarer bare å benytte seg av 60. Så da må jeg spise flere ganger i døgnet. Så nå måtte jeg kaste inn håndkle. Nå spiser jeg protein flere ganger i døgnet. Og det viktigste måltidet er jo da det vi har lært, da, at frokost er det viktigste måltidet. Altså, jeg vil ikke kalle det frokost, da, men det første måltidet man spiser etter at man har hatt en lang overnattsfaste, da burde du virkelig sånn helhjertet få i deg protein. Ok. Fordi at du må ha minst 30, og kanskje helst mer, for å være sikker på at du setter i gang muskelsyntesen. Og når du først den har satt i gang, så er den, da er du anabol i mange, mange timer etterpå. Sånn at da er det ikke så krise hva du spiser. Hvis du spiser flere måltider, er det ikke så krise hva du spiser imellom der. Men det første, det må spises på en sånn måte at kroppen setter i gang med å reparere musklene og bygge opp musklene. Og så vil jeg anbefale at kanskje det siste måltid også er litt stort på protein, sånn at du da har den, da fortsetter du den anabole tilstanden frem til du sover, da. Ja, så da, med dette her så makser du proteinopptaket gjennom en dag. Ja, ja. For, altså vel å merke, for muskelvekst. Hvis det er, altså på en måte, hvis det er et mål i seg selv at du skal... Ja, men du vil jo ikke miste muskelmasse. Men sånn type at når du bare opprettholder treningen da, og ikke du har den her, la oss si du er fotballspiller da, spiller 3-4 ganger i uka. Og vil beholde formen. Hvis du på en måte sånn gjør fysiske ting som er på en måte sånn som fotball og sånn, hvor du kan få slag og spark og en del sånne ting, så trenger du kanskje mer. Fordi da er det mer ting som skal repareres. Man har økt behov for aminosyrer eller protein hvis man er skadet, hvis man har høyt stress, en del sånne ting. Da. Ja. Nå viser det seg faktisk at de som er godt trent, der er kroppen ofte flinkere til å mer effektiv i proteinbruken. Da. Så det kan kanskje kompensere litt, men i utgangspunktet så er det trener du hardt vekter eller spiller fotball og får masse lårhøner og slag og kjoei, så trenger du kanskje mer protein. Så da er det desto viktigere. Da. Så du må liksom, poenget er når du spiser protein, så må du fullføre, du må gjøre det helhjertet. Og det vil si at, og det motsatte da, ikke sant? Hvis det er blitt anbefalt om å spise masse smått, hvis du delte opp til mange små måltider, og du for eksempel, første måltidet så tok du en proteinbar som det var 10 gram protein i, og så liksom spilte så du bare fordelte det utover, og du aldri bikket 30 gram, da, så vil du da i teorien aldri havne i anabol tilstand, og du vil ikke sette i gang noen ting av muskelbygging. Da. For at det som er at, det, som jeg sier, kroppen bryter ned proteiner hele tiden, blant annet muskler, blir brutt ned hele tiden, og det må erstattes da. Sånn at, så selv om du ikke trener og ikke på en måte skal bygge muskler, så trenger du fortsatt disse grammene for å bare vedlikeholde de musklene du har. Ja. Jeg måtte google bare hva som er proteinrik mat. Og jeg har jo dyttet av meg egg og gresk yoghurt tidlig på morgenene. Altså egg på morgenene. På tidlig, egg er veldig bra. 11 og 12 da, 4 egg og gresk yoghurt er det bra. Det var jo også det som dukket opp sånn, sånn typ de mest proteinrike matvarer, sånn kylling, bønner, quinoa, edamer. Det står ikke noe kjøtt her da, men det kan være på grunn av... Det er en politisk korrekthet da. Ja, fordi at når man da drar frem sånn bønner og for eksempel da, så er det jo at ja, det er jo proteinrikt, men for det første så er jo da kanskje at 20% ikke tas opp i kroppen fordi at det er bundet i fiber. Og så mangler jo bønner, har jo en sånn, har veldig lavt av det proteinet som heter metionin, som er da
Så hvis du da baserer deg på bønner som, eller belgfrukter da, som proteinkilde, så får du da veldig lavt i visse essensielle aminosyrer, som gjør at hvis du ikke har nok av dem, så blir ikke proteinene som skal bygges bygd. Det er som at du mangler tre skruer fra den flatpakka, da ble det ikke noen skuffseksjon, fordi du mangler de, så da hjelper det ikke at det står på, eller du kan lese deg til at det inneholder så og så mange gram protein, for du mangler noen viktige brikker som gjør at uten dem så blir det ikke bygd noen ting. Da. Så da må du basere deg på at du spiser mer enn det som du har, altså folk har jo ikke regnet seg tid en gang, men hvis de hadde regnet seg tid utifra proteininnholdet som de kan se på innholdsfortegnelsen, så blir man lurt av det da, fordi at de mangler da disse begrensende essensielle aminosyrene, som gjør at da ble det ikke bygget likevel, så man tror at man har fått nok. Så hvis du, men hvis du spiser, la oss si at du spiser 150 gram protein i døgnet, da det er såpass mye at da har du sannsynligvis fått nok uansett. Hvis du er plantebasert, og klarer å likevel få i deg 100, la oss si 150 gram protein i løpet av et døgn, så er du nok good to go. Da har du også fått nok av disse begrensende aminosyrene. Men ikke sant? Hvis jeg veier da 80 kilo, og så vil jeg ha, utifra de forskerne jeg har vært i kontakt med, og det har jeg lest meg opp til, at jeg vil ha, og min alder da, minimum 1,6 gram protein per kilo kroppsvekt. Ja. Da blir det da 1,6. Jeg kan ta det selv. Gange 80. Gange 80. 128. Ja, og så må jeg gange med 5, fordi at det er bare 0,2 gram protein per 100 per gram. Da. Så det må ganges med 5. Hva ble det? 640. Ja. 640. Så da, hvis jeg skal ha mitt proteinbehov dekka, så må jeg da spise 640 gram biff. Shit, på et døgn. Hver dag. Satan. Dette er bare 96, jeg må spise kanskje de to da. Du må vise det opp til kamera. Høyre opp. De kjøttstykkene der må du spise hver dag for å liksom makse... Altså noen, hva var det jeg sa? 640? Ja. Ja, det her er 960, så det er under den da. Jeg overdrev litt. Okay. Men hvis jeg for eksempel vil ha 3 gram protein per kilo kroppsvekt, der på en måte sånn, over det så begynner det å nærme seg at da kanskje har det ikke noen funksjon engang. Men da må jeg opp i sånn 1,2 kilo biff i døgnet. Da. Ja. Og da begynner det å... Men det som er greia er at det begrenser seg, ikke sant? For du klarer ikke... Altså protein er det mest mettende. Mm. Det er det du blir mest mett av. Sånn at, og så er det har vært en del sånn myter om at hvis du spiser for mye protein så er det... Det kan være farlig for nyrene, eller du kan skade hjertet og sånn, og det viser seg at det er myter som ikke viser seg å stemme. Da. Mm. Men poenget er at du klarer ikke å spise så mye protein. Da. Det er vanskelig å spise mye protein, fordi du blir så mett av det. Det der backer jo veldig denne liksom, tanken om at egg og kjøtt gjør at, som jeg har spurt meg selv, og som jeg får mye kjeft for når jeg sier det, for meg er bare sånn, det er bare en hønsj, en sånn fenomenologi-hønsj, at mye kjøtt og egg, jeg merker at jeg trener ikke mye, men jeg er bedre trent enn jeg var i 20-30 årene. Mm. At det er et eller annet her, altså på en måte mengden, hvor mye mer jeg trente sånn idrett og på helsestudio, i hvert fall i 20-30 årene, i forhold til det jeg er nå, som er sånn kanskje 20-25 minutter hver dag. Mm. Det synes jeg er liksom påfallende. Liksom, da tenker jeg, hva er det liksom kjøtt og egg som spiller en vesentlig rolle, har vært min mistanke da. Og det du sier nå virker som å være litt sånn type prikken over i'en der da. Mm. Og det er jo, jeg merker det nå etter at jeg har beefet opp og antall måltider, sånn at jeg merker jo at jeg responderer veldig, veldig mye bedre på styrketrening. Mm. Og jeg også da tror at, håper da, at det skal påvirke at den skaden min leges raskere. Da. Ja. Men det som jeg, sånn en sånn liten, heter det brandfakkel? Ja. Det som jeg da på en måte sånn synes er helt ekstremt skummelt, da,
Det jo dette politisk styrte greiene hvor nå så leste jeg at at MDG for eksempel de skal, de vil slutte med kjøtt i barnehager. Nå det sånn at små barn, la oss si 0 til 2 år, de trenger kanskje opp mot 2,2 gram protein per kilo kroppsvekt. Det ganske mye, men de spiser jo for så vidt ikke så mye, da, men det fortsatt, de må ha mye protein. Og hva det som skjer hvis barn ikke får nok protein? Det kan man se fra, altså i worst case, da, man ser det når det sånne sultkatastrofer og sånn i enkelte land, så det to sånne luks man får. Da. Det ene jo bare noen som bare ser mager ut, og så får du de som får den veldig store oppblåste magen, vet du om ja. Man sett det? Ja, ja, ja. Og det, den, de som bare tynne, det da har de bare fått for lite kalorier. Men de som har den oppblåste magen, da det fordi de har fått også feil aminosyre sammensetning, som gjør at blant annet metabolismen og væskebalansen lider. Da. Og at noe sånt skal skje med barn i Norge, ikke sant? Det så ekstremt vil jo ikke skje. Men det man ser fra forskning, det at barn som får for lite eller for lite protein eller feil aminosyrer når de veldig små, det påvirker hvordan muskelcellene utvikler seg. Muskelceller er ganske unike, for de er veldig store og lange og inneholder mange cellekjerner. Mm. Det vanlige med en celle er at den inneholder én cellekjerne, muskelceller inneholder mange. Og da, men hvis man underernært når man veldig liten, og spesielt da med tanke på protein eller aminosyrer, så blir det færre cellekjerner i muskelcellen, og muskelcellen kan ikke vokse seg så veldig stor. Og har det først skjedd, så påvirker det evnen til å få muskelmasse resten av livet. Så de som får for lite blir feilernært når det kommer til aminosyrer og proteiner, i veldig ung alder, de vil da ende opp med å få metabolske problemer resten av livet. Da. Være sånn lav muskelmasse og høyere fettprosent, og ha andre kanskje metabolske problemer. Og da, og når man da ser tilbake på det jeg sa med at planteproteiner inneholder aminosyrer som en annen sammensetning enn det vi mennesker trenger, sånn at det mye vanskeligere å vite at du helt sikkert får riktig mengde. Da. Mm. Når da MDG skal kutte ut kjøtt, eventuelt animalsk protein i barnehager, så er det mener jeg, et helt absurd eksperiment som man ikke vet utfallet av, hvordan det vil påvirke helsa til disse barna resten av livet. Da. Mm. Men da gjør det også, hvor mange av måltidene til barna er da i barnehagen hvis vi regner på det? For det er kanskje halvparten av måltidene da. Ja. Så det er sånn, og så vet du ikke hva de får hjemme heller. Nei, nå er det jo ikke sant, sånn der, det en politisk kampanje på at man skal kutte animalsk, ja. Ikke sant? Så kanskje de får mandelmelk og sånn, så har de en dårlig proteinkilde hjemme også da. Ja. Og en mor eller far som ikke har satt seg inn dette vet jo ikke bedre. Nei. Og så er man uheldig da, så påvirker dette her muskelmassen til det barnet resten av livet, og muskelmasse, så en ting er muskler har to funksjoner, det ene er jo det helt åpenbare at muskler er til å bevege deg med og bevege kroppen, men muskler også har en metabolisk funksjon der det er sukkeret lagres, det gjør deg insulinsensitiv, altså det er mange ting som musklene gjør, som er mer enn bare bevegelse, så hvis du har lav muskelmasse, så er det på en måte øker sjansen for å ha dårlig metabolisk helse. Da. Mm. Så, og da har du det eksperimentet hvor du nå skal bare kutte animalsk i barnehagene, fordi at det er sånn, det er det politisk korrekte nå, uten å vite konsekvensene av det. Da. Og så igjen, det jeg pratet om i sted, at etter hvert som vi blir eldre, så blir den evnen til å resirkulere proteiner dårligere. Det vil si at jo eldre du blir, jo mer protein trenger du. Mm.
så väldigt många har en teori på att alltså en del av aldringsprocessen då som när äldre förfaller så är det för att de rätt och slett har mangel på protein då. Ja. Och när du blir äldre också så är det ju du mister kanske appetit så man spiser mindre och spiser mindre kalorier när man är gammal men man har fortsatt det samma absolute behovet för antal gram protein selv om man blir äldre eller faktiskt man har behov för mer så man ender ju då kanske en 70-åring borde spise 40% protein ja kostholdet sitt och så och då när då också sån bystyrer och liksom politiker vet att man ska ha vegansk mat på äldrecentret så är ju det på något sån det är ju helt stick motsatt av vad som de borde gjort. Det är dödsdom det. Ja, de borde ju serverat biff varje enda dag. Ja. För att de trenger mer protein än en yngre person. Och det är ju sån när man tog utgångspunkten i den där anbefalingen på 0,8 gram protein per kilo kroppsvikt så, så var det gjort på unga vuxna eller alltså tenåringar som fortsatt var i växtfas då. Och så har man bara tagit det för gitt att ja men när man växer så tränger man mer protein. Så att då har man tänkt att när man blir äldre så är det i alla fall inget problem men det visar att det är motsatt. Bortsett från att 0 till 2 år så tränger du kanske väldigt mycket. Men från 0 alltså från 2 år till ja, i alla fall när du är sån i vuxenfasen då, när du är sån tenåring och 10 11 12 13 14 15 16 17. Då tränger man det är kanske då man tränger minst. Då kanske tränger man 1,2 gram protein per kilo kroppsvikt och så när du bikker 30 35 så börjar du öka och öka och öka. Så att den anbefalingen som vi då får som är sån när alla får den samma anbefalingen då. Ja. Och oavsett ålder. Viser seg da å være helt feil og det er jo eldre du blir jo viktigere det å spise enda mer protein ja. Og dette kan også være litt av forklaringen på hvorfor folk som da blir veganere for eksempel at det det funker lettere når du i 20-årene og kanskje begynnelsen av 30-årene fordi da slipper du lettere unna med å ikke ha så mye protein, fordi kroppen så flink til å resirkulere det proteinet du allerede har. Ja. Og så kommer du opp, og så har du levd vegansk i x antall år, og så blir du liksom bikke 40 og litt, og så begynner du å kjenne på helseproblemer da. Fordi da begynner det å bli vanskelig å få i seg nok protein på en plantebasert kost da. Hvor er det du har vært og gravd i dette her? Er dette her sånne ting du har vært i og spurt liksom disse på nettet og sånt? Eller er det bøker du har lest? Eller bøker. Hvor mange er det som deler dette synet her? Ja, dette her er mitt inntrykk at dette er helt 100% sturent og fullstendig enighet om blant alle som forsker på protein. Akkurat. Helt enig. Så hvor utbredt er kunnskapen i og med at altså, da burde det være noen som kommer på banen og sier altså, skal vi spise mindre kjøtt? Ja, men da kommer vi ikke til å vokse. Altså, de kommer til å gå ut over gamle, de kommer til å gå ut over barn. Ja. Så det er jo et ganske saftig argument inn i en debatt. Ja, men det er på en måte sånn, det er sånn som skjer når vitenskap eller ernæring, hva som helst, blir politisert. Det går politikk i det. Da. Ja. Og det er en annen ting som er ekstremt fascinerende, så folk flest vet jo ingenting om protein. Det eneste de vet er ikke sant, at ja, men det er muskler. Men vet du hvordan protein blir lagd i naturen? Hvordan oppstår det? Fotosyntesen? Nei, det er sukker da. Sukker? Det finns bara alltså det är de bakterier som kan lage som kan fra nitrogen alltså inorganisk nitrogen kan lage något som heter aminer som är då byggstenarna till aminosyror. De enaste organismerna på hela jorden som kan lage aminosyror är de bakterier.
noen av de bakteriene finner man på røttene til planter. Så da på de røttene, altså det derfor man, når man gjødsler da, når man i hagen sin, ja. Så nitrogen en viktig del å tilføre jorda. Ikke sant? Det i kunstgjødsel og i kubærs og alt mulig sånt, det nitrogen da. Så på røttene til planter, så det en viss type bakterier som da tar dette nitrogenet som i jorda, og så gjør de om det til noe som heter aminer, som da organisk, og så kan planten kan da ta disse aminene som de bakteriene har lagd, og gjøre om til protein. Problemet med det at da lager jo planten proteiner som sånn som planten trenger, da. Ikke sant? Proteiner som lager stamme, blad, blomst, sånn det lager planter, rett og slett. Da. Mm. Og det jo da en aminosyresammensetning som ikke det mennesket trenger. Men så har man noe helt, det helt fantastisk, noe i naturen som heter drøvtyggere. Det vil si ku, sau, geit, hjortedyr. Mm. De har bakterier i magen sin, som har den samme effekt, som har den samme egenskapen som de bakteriene på røttene til disse plantene. Mm. Igjen, disse bakteriene de eneste på jorda som kan lage aminosyrer. Så når da kua spiser gress, og den spiser da ikke fullverdig protein for dyr, altså den mangler ikke essensielle aminosyrer da. Ja. Så spiser kua det. I magen til kua så reorganiserer disse bakteriene som i magen reorganiserer disse aminosyrene og lager essensielle aminosyrer. Det det eneste stedet dette skjer. Og hadde det ikke vært for det, den fantastiske måten naturen funker på der, så hadde sannsynlig ikke mennesket eksistert i dag, fordi at det de da klarer å gjøre, de tar proteiner som på en måte har feil aminosyre og også lavprotein, mm. reorganiserer det og konsentrerer proteinet i form av kukjøtt da, eller melk da. Og kuer, altså drøvtyggere, de kalles også for upcyclers, fordi de kan ta 60 gram protein fra plante, og ut av de 60 grammene så kan de lage 100 gram essensielle aminosyrer gjennom disse yes. bakteriene i magen. Og det eneste måten essensielle aminosyrer kan bli laget på. Og det helt genialt, ikke sant? De spiser da gress, som vi mennesker ikke kan få noe næring fra. Mm. Og så med hjelp av disse bakteriene, så lager de da essensielle aminosyrer som vi, altså andre dyr, trenger. Mm. Og ikke bare lager de det, men de lager mer enn de har spist. For det eneste de egentlig trenger er nitrogen, så faktisk så kan du fôre en ku med urin, og så det urea i urin, da det nitrogen. Det nok til at den kan lage essensielle aminosyrer. Da. Så det grunnen til at den kan ta 60 gram protein fra en plante og lage til 100 gram essensielle aminosyrer. Det fordi at så lenge den har til... Altså det masse annet nitrogen som bundet til den planten som ikke aminosyrer, mm. som er da uorganisk, men kua da lager det her om til protein. Da. Mm. Og tar du bort disse drøvtuggerne, så tar du bort ku fra økosystemet eller fra matkjeden, så tar du bort en sinnssykt viktig del av næringskjedene. Mm. Og da, hvis du skal erstatte, det kan ikke erstattes. Kylling og svin da? Hmm? Kylling og svin i forhold. Nei, vi sånn monogastric, sånn som mennesker. Mm. Vi har ikke de bakteriene i magen, så vi må da få i oss. Vi kan ikke lage, altså vi har det som da med disse essensielle aminosyrene, det ikke noe vi kan lage. Mm. Så vi må få i oss det fra kosten, mens kuene lager det for oss. Og hadde det ikke vært for det, så hadde jo på en måte sånn hele evolusjonen er jo basert på at disse drøvtyggerne konsentrerte proteinene så mye at vi andre dyr kan få nok næring, da, eller nok protein. Mm. Hvis man skulle erstatte ku, da, eller altså, drøvtyggere, geit, sau,
hjortedyr, sånne ting. Skulle man erstatte det kun med plante, så måtte man spist enormt store mengder planter for at vi skulle få i oss nok aminosyrer. Da. Ja. Og så driver jo da sånn der, noen slags politisk agenda at vi skal liksom kutte ut storfe. Mm. Men da, det fordi at de ikke vet, de har ikke satt seg inn i hvordan essensielle aminosyrer og proteiner blir skapt i naturen. Da. Den blir, det er bare en sånn helt fantastisk greie. Det blir skapt i magen ut av ikke noe på kuer. Men det er vel mye av det mettet fett har vel tidligere vært liksom den storfe-diskusjonen som nå ser ut liksom kanskje blir løst, eller nå er det mer etter klimaaspekt, ikke sant? Helt med de nye kostrådene, og at man skal spise mindre rødt kjøtt av klimaårsaker, da, så måtte at det er liksom en ikke-ernæringsgrunn kommet plutselig på toppen av det hele, til ikke spise rødt kjøtt. Da går det politikk i det, også, og det er også sånn, kunne jeg også snakket egentlig lenge om, da, det der, jeg mener at det er helt feilslått, det meste av klimagassene, hvis man skal prate om på en måte global oppvarming, da, så er jo det transport som står for. Mm. Og det å frakte disse frukt og grønnsaker på tvers av kloden, og halvparten forsvinner i matsvinn, og i tillegg så er det jo kunstgjødsel, som er oljeindustrien som de må bruke, og det er masse erosjon i jorda, fordi man driver med sånn, altså det samme, man dyrker det samme år etter år på samme jorda, sånn at jorda blir skrinn, altså masse jorderosjon, det er også, jord holder på karbon, sånn at det å la kua gå der og gresse, at det skal være et stort klimaproblem, når man også ser hva alternativet er, og så kjøper jeg ikke det, og det er mange som ikke kjøper det. Ja. Og faktisk så er det sånn at når man måler, altså jeg har nesten ikke lyst til å ta debatten en gang, for jeg synes den er for dum, da. Mm. Men når man i laboratoriet måler at kua raper så mye metangass, men så viser det seg at hvis en ku går på og gresser på et område hvor jordsmonnet er friskt, så er det bakterier i det jordsmonnet som bruker metan som energi, da, eller bruker, sånn at det er et kretsløp, så til og med mye av den metanen blir jo havner ikke i atmosfæren engang, for den blir brukt av disse bakteriene. Så metan forlater jo aldri kroppen da, hvis de kuene spiser ordentlig og ikke får det her fôret? Jo, de går og raper. Det er jo en av bieffektene av disse sikkert bakteriene i magen. Da. De går og raper metangass. Mm. Men hvis det da er andre bakterier i jordsmonnet som bruker denne metangassen når de har hodet helt nede, så kanskje til og med, i hvert fall har jeg hørt det argumentert for, da, at en del av den metangassen som man da bare har regnet med havner i atmosfæren, fordi man har måttet bare målt ånden til en ku, da. Ja. Og så viser det at nei, det blir jo faktisk, det blir en del av et kretsløp det også. Mm. Men uansett, ikke sant, kutter du ut disse drøvtyggerne, ku og sånn, så må man jo da kompensere med et enormt mye større landbruksareal, fordi hvis vi skal ha den samme mengden protein tilgjengelig. Og så viser det seg også at det sånn, en veldig stor andel av landbruksarealet er ikke engang egnet til dyrking. Det er, liksom, det er for bratt, det er for mye røtter, det er for grunt. Sånn at det er ikke bare å begynne å pløye all mulig mark på jorda og så kutte ut disse som går og gresser. Men poenget er, disse drøvtyggerne, de da oppskalerer og konsentrerer aminosyrene for oss, og lager de i den konsentrasjonen som vi har bruk for, og må ha, sånn at de er uerstattelige. Da. Men hvordan, altså, hvorfor er ikke det her mer utbredt? Er dette her sånn ny forskning eller nye ideer? Hvorfor er ikke det her type, altså, noe som blir lært bort eller praktisert, eller som speiler kostholdsrådene, eller er det en offentlig debatt på? Eller? Nei, jeg vet ikke. Kanskje blir det nå. Det blir vel... burde vel komme noen sånne forstå seg på det fra innlandet som skal disse meg, og så blir det en ny Dagsnytt 18. Ny Dags 18. Altså, jeg har jo også gjort noen episoder med Birger Svihus om protein, men det var kanskje litt mer sånn typ
strukturen og så videre, men ja, for det som ja, det som også det jeg vil bare si da, at det bare sånn, som jeg, hvis jeg ikke nevnte det i sted, så jo at å snakke om at du har et visst krav til en viss antall gram protein i døgnet, det blir litt det samme som å si at man har et krav til en viss antall vitaminpiller i døgnet. Sånn, det er ikke antall piller, det er hvilke vitaminer er det i den pillen. Ja. Så det man har behov for, det er en viss antall gram av de riktige aminosyrene. Ja. 11 av dem kan vi lage selv, så det er ikke noe problem. Men 9 av dem er vi nødt til å få i kosten. Ja. Og hvis vi får for lite da, så er det prosesser som da ikke vil skje i kroppen da, hvis du får for lite av det. Og da man kan bare si sånn helt sånn generelt, planteproteiner har mye færre av de aminosyrene vi trenger enn dyreprotein. Jeg må pisse bare kjapt, så bare... Jo, det var det jeg tenkte på. Tror du lærer en indikasjon på at liksom, de nye kostrådene kommer til liksom, å speile noe av det her? Tror du at altså, de kommer til å øke anbefalt mengde proteininntak? For det er ingenting som er offentlig, tror du, enda. Det kommer liksom, i 2 uker og sånt, men har du liksom, noe håp om at kanskje dette her dukker opp i større grad? Kanskje da... Jeg tror neppe sånn type at spis mer animalsk protein, nei, det kan vi vedde på ikke kommer. Men ja, altså. Nei, fordi at jeg så vel, det var vel den som sendte meg link til at det virker som at rødt kjøtt skal kuttes da. Ja, ja, ja. Så hvis de da må man overkompensere med plantekost for å komme opp til proteinnivåene man skal ja, da, man spiser, være på? Ja, altså det er rett og slett, skal du basere... proteininntaket ditt på plantebasert, så må man da kompensere med, og hvis man skal få i seg så mye som man bør da, og av de begrensende aminosyrene som man er nødt til å ha en viss mengde av for å sette i gang de prosessene som bygger de proteinene som skal til, så må man jo da kompensere med å spise veldig mye mer kalorier da. Ikke sant? Så, og det er jo også sånn, er det først, er det sustainable, er det miljøvennlig, og skal man skal begynne å spise så innmari mye mat, og så er det spørsmålet sånn, er det bra for helsa? Det man kan se for eksempel når folk skal gå ned i vekt, så er det jo at hvis du bare kutter du kalorimengden, så er det kanskje 50-50 man går ned i muskelmasse og fett, men så kan man vise til studier hvor man da folk har kuttet kalorimengden, men økt proporsjonalt av inntaket av protein. Da. Ja. Det vil si at du har 1,6 gram per kilo kroppsvekt. Da. Ikke sant? At, det vil si for meg, hva var det du ble enig om? 620 gram biff. Hvis jeg da spiste 620 gram biff, så jeg holdt meg opp til den proteinmengden, men kutta da i fett og karbohydrater, så har man da sett at man kan gå ned i vekt, kanskje, ja, kanskje til og med uten å miste noe muskelmasse i det hele tatt. Så det vil si at skal du slanke deg, og når folk skal slanke seg, så går jeg ut fra at det de sier er, jeg ønsker å gå ned i fett, ikke ja, gå ned i noe annet. Ja. Det er mange måter å gå ned i vekt på. Du kan dehydrere deg ganske kraftig også. Men skal du gå ned i vekt, og du ønsker at det skal være i form av fett og ikke noe annet, så må man da, fordi man har faktisk, som jeg sa, man har en gitt mengde, eller det er en satt mengde protein man trenger i døgnet. Det kommer man seg ikke unna. Det er kroppen bryter ned proteiner kontinuerlig og skal erstatte det. Da. Så det er ikke noe, du kan ikke kompromisse med proteinbehovet. Og det er det som skjer, ikke sant? Når folk slanker seg og bare går ned, de tar går ned i antall kalorier, så går du jo da automatisk også ned i protein, og så blir ikke disse proteinene som blir brutt ned, de blir jo ikke erstattet, og så går du ned i muskelmasse. Men opprettholder du da 1,6 gram for eksempel da, hvis du er voksen, det var kanskje sånn at hvis du er i 20-årene så kanskje du kan klare deg med 1,2, men er du på vår alder, eller vår, jeg er eldre enn deg da, men er du på vår alder
så må du kanskje da ha 1,6 gram, men da viser det seg at det klarer du å få i deg disse 1,6 grammene animalsk, vil jeg merke da. Hvis det så kan du gå ned i fett uten å miste muskelmasse. Det litt interessant, for da, altså, da kan man også på, kan man si høyt, hvis du er så slank i deg, så spis to biffer hver dag, så kommer det til å gå seg selv. Ja, ja. Og det som også er med proteinene, er at det krever litt energi å fordøye det. Og det skaper litt varme. Eller det er litt sånn, litteraturen er litt sånn uenig på det da. Er på en måte, du, altså du får økt forbrenning av å spise mye protein. Det er noe som heter kjøttsvette. Jeg vet ikke om det er sånn meat sweat. Ja. At du spiser nok kjøtt, så begynner du å svette, ikke sant? Så noen hevder at det er fordi at kroppen bruker energi på å fordøye proteinet, mens andre hevder at nei, det er ikke det, det er det at du setter i gang muskelsyntese, og det skaper varme, da. Men uansett, da, spiser du mye protein, høyprotein, og høyprotein er da ikke liksom altså 1 gram per kilo kroppsvekt, fordi 0,8 er det som er anbefalt det. Høyprotein er 1,6 minimum. Da forbrenner du mer. I tillegg, sånn at det er jo den perfekte måten å gå ned i vekt på. Og så blir du jo veldig mett også. Så du kan da gå ned i vekt uten å miste muskelmasse, og fortsatt være stappmett da. Hva tenker du om trening da, sånn for å gå ned i vekt? Tror du det holder bare for andre kostholdet? Altså, kosthold er jo det viktigste for vektnedgang. For vekt, ja. Men hvis du skal få maks utbytte av dette proteinet, fordi at du spiser, altså får du i deg nok protein, så er det anabolsk. Så det er muskelbyggende. Hvis du får i deg da, som jeg sa, at du må ha, for å sette i gang så må du ha 3 gram lusin da, på et måltid, eller det vil si minst 30 gram animalsk protein. Det setter i gang muskelbygging, sånn at trener du i tillegg til å spise dette proteinet, så er det jo perfekte kombinasjonen for å bygge muskler. Så hvis eksempelvis, for å ta meg som case, da, så er det sånn, hvis jeg starter dagen med 4 egg og litt gresk yoghurt, tar en biff etter det, og et eller annet proteinrikt måltid sånn på kvelden 8-9-tiden, så er jeg ganske godt dekka. Ja, det er jo noe sånn, jeg er jo litt, altså når det kommer til timing av måltider, så er det, jeg er litt sånn ambivalent rundt akkurat det der å spise for sent på kvelden. Ja, akkurat. Fordi at det påvirker igjen søvnkvaliteten, og når du sover, så skal du helst ikke drive og fordøye. Da skal du være i hvile. Det er noen opererer med at du skal spise siste måltid, i hvert fall ha 3 timer før leggetid. Da. Ja, jeg har sett 1 time før, jeg har sett 3 timer før. Hva ligger du på? Hva jeg ligger på, det er en ting, men hva jeg anbefaler, jeg 3. Eller mer. Ja. Altså, sånn der, jeg har jo, ikke sant, når jeg kjørte sånn OMAD, da, ja. One meal a day, så det som passet best innenfor meg sånn sosialt og alt da, og treningsmessig alt, var å spise ganske sent på kvelden. Men alle studier tyder jo på at den absolutt mest ideelle timingen på måltid, det er å faktisk spise frokost, altså, eller sånn, så fort du er sulten når du våkner, ja. For å sette i gang anaboliske prosesser, da kjøre på med 30-40 gram protein minst, og så heller ta det siste måltidet ganske tidlig. Sånn at det blir fortsatt den samme sånn intermittent fasting i antall timer, men man bare forsøvet det, sånn at man, liksom, man frontloader, da. Man får proteinet tidligere på dagen, og gir seg tidligere på kvelden, men det er jo ikke så sosialt digg da, for det er jo veldig hyggelig å spise sent. Ja. 13 gram protein er det i et egg. Ja. Eller er det per 100 gram egg? Skal vi se heller. Det var egentlig... Det varierer jo, egg har jo forskjellige størrelser. Quantity egg boiled.
Jeg tipper kanskje per 100 da, fordi at som sagt i rått kjøtt så det 20 gram per 100. Ja. Og egg har jo eggeplomme og sånn som mye fett da. Ja. Så det kan høres fornuftig ut at det jeg liker jo egentlig ikke å altså det litt sånn komisk, jeg snakket så mye om sånn, ja, 0-2 år 2,2 gram protein per kilo kroppsvekt ungdomsårene kanskje 1,2 og voksen 1,6 og kanskje videre oppover og så jeg egentlig helt motstander av å drive og telle kalorier og telle ja, samme her, det var gøy matte her nå, det sånn, nå fant jeg ut av at to egg tilsvarer omtrent 100 gram Altså et, ja, så da får du bare halvere da. Så det 13 er 7... 13 gram protein, da. To egg. Ja. Ja, 6, ja. Ja. Så hvor mye måtte man ha på morgenen, synes du? Du må bikke 30 da. Ja, så da må du spise 6 egg. Ja. Nei, jeg tenker ikke det. Og det er litt mer. Altså, jeg ville, 5 egg. Jeg ville starte med, hvis jeg skulle sånn... Altså hvis målet for eksempel da, er å få 120 gram protein i løpet av et døgn, så ville jeg starte med kanskje 60 gram på første måltid da, protein. Okay. Og så, hvis det kommer an på hvor mange du har da, og 60 på siste, men hvis du har flere måltider, det 60 første, kanskje så spiller det ikke så stor rolle hva du har på det midterste, for da allerede prosessen i gang, men la oss si 60, 20, 40 for eksempel da. Akkurat. Hvorfor mindre på dagen? Hvorfor mindre på dagen? Nei, for når du sover og kroppen bryter ned og du da i såkalt katabolsk tilstand, når du da våkner da, eller etter en treningsøkt, og du skal sette i gang og bli anabol, så må du ha, da er det greit å bare sånn virkelig sånn committe til det da, og sette i gang den prosessen. Og når den da starter, la oss si at du spiser første måltid klokka 11, da er den prosessen, da er du anabol hvertfall i 5 timer etterpå. Sånn at hva du spiser de neste 5 timene har ikke så veldig mye å si proteinmessig for muskelsyntese. Fordi du har satt i gang prosessen på det første måltidet, og da, om du spiser 10 gram eller 30 gram eller 20 gram liksom utover så de neste 5 timene, det har ikke noe med selve muskelbyggingen å gjøre, det har bare noe med å bare ende opp med å få riktig antall eller riktig mengde protein til slutt. Ja. Og så, men så siste måltid igjen kan være litt halvrusing igjen, sånn at den prosessen fortsetter lenger. Da. Ikke sant? Så det er rett og slett sånn, ikke sant? Det samme gjelder jo hvis du har altså, timingen på protein ut fra norm, så trening. Da. Når du har la oss si, trent, ja, bruk styrke som det gjelder løping og sånn også, men kanskje spesielt styrketrening. Når du da har trent en styrkeøkt, når du trener styrke, så bryter du musklene ned. Når du da er ferdig med styrkeøkta, så er det om å sette i gang denne oppbyggingen igjen. Mm. Og da trenger du da den aminosyren som heter lusin, og minst 3 gram av den. Det vil si minst 30 gram protein animalsk, men gjerne mer da. Så det samme er, ikke sant, om du er at du skal kickstarte den oppbyggende prosessen etter en overnatt faste, eller du skal kickstarte den etter en hard treningsøkt, så gjelder det å da på en måte få i seg nok protein da. Så sånn timingmessig så er det første måltidet etter en treningsøkt eller søvn, da er det lurt å få i seg, det bør være på en måte hovedproteinmåltiden. Ja. Sånn i forhold til, det var morsomt, så i går kom jeg hjem fra Bastu klokka 10 på kvelden. Jævlig fin den er på Lyshage Brygge, har du vært der? Nei, jeg har jo... Tar du noe Bastu, eller? Nei, jeg har til og med sånn vært veldig på om jeg skulle få en V-fyrt igjen i hagen da. Jeg skal invitere deg, eller så må vi dra hjem til Tor Gottaas, han er V-fyrt, men det er V-fyrt nede på Lysaker brygge der. Ja, det ble jeg med på. Så den er dritfin, og det er ikke så veldig dyrt heller. Så får du bukker en time der, V-fyrt, kjempebra futt i. Og da kommer jeg hjem sånn klokka 10, som sånn velvære du får sånn tilfredsstilst av å sitte i bastuen, og så tenker jeg sånn, faen, jeg har spist litt lite i dag. Jeg skal jo legge meg nå. Sånn der, skal jeg begynne å spise nå? Det blir jo litt sånn dust. Jeg var jo sulten og tenkte på, jeg må jo fylle på litt, jeg har spist lite i dag. Men det går jo utover søvnen da. Så jeg står der og diskuterer med meg, så jeg er sånn,
jeg tar heller spise litt mer til frokost i morgen. Jeg står opp i morgen, så bare kjører jeg på da. Mm. Men da glemte jeg det jo helt, for da var sultfølelsen borte. Mm. Så da var jo, da spiste jeg ikke, å faen, jeg må skulle spise frokost, ja, men da tar jeg bare noe svært klokka 12 da. Mm. Men det med bastu og kullegreier, har det noe sånn for seg å putte i seg masse proteiner etter sånne ting, som ikke er en sånn fysisk anstrengelse, men en sånn temperaturanstrengelse? Det har jeg faktisk ikke sett noe på, så det litt usikker på. Men man trenger i hvert fall mer protein hvis man utsettes for stress og en del sånne ting. Ja. Så det er jo en form for stress det også, så det kan hende. Faen, hvis du er stresset på jobb, skal du spise mer kjøtt? Ja, da skal du spise mer protein. Ja. Er det noe biff ikke hjelper mot? Jeg tror det hjelper mot... Jeg tror kjøtt er afrodisiak også. 100% alvorlig. Mm. Ja, nei, men også, ja, nei, men... det kan godt hende. Ja, jeg mistenker det. Det er veldig anekdotisk da. Ja, du blir ekstra yr når du har fått til deg en biff. Nei, altså det er vel bare sånn på det jevne, liksom, på en måte lyst. For det er jo sånn der, merker du på venner sånn i 30-40 årene, som er det segmentet jeg er født i 1982, at det er sånn, det har selvfølgelig også med familiesituasjoner, stress på jobb, tidsklemma, alle disse her litt sånn unnskyldningene, at liksom sexlyst daler veldig hos menn når du nærmer deg liksom 50. Mm. Men, det har jo noe med testosteron og en del sånne ting å gjøre da. Det tror jeg også, men testosteron har vel også en slags forbindelse med rødt kjøtt? Testosteron er i hvert fall, på en måte sånn, folk spør, hvordan kan jeg få økt testosteronproduksjonen? Mm. Og så er det sånn, altså det er jo egentlig ikke noe sånn mirakelkur for det. Fordi at du må bare gjøre alt riktig. Altså, du må ikke drikke alkohol, ja. Og du må få bra søvn, yes. Og du må trene, og du må ha mindre stress, og du må spise bra. Det er liksom sånn, ja, du må gjøre alt det vi gjør på en måte. Da. Ja. Og det på en måte indirekte da, er gunstig for hormonproduksjonen. Så kjøttet isolert sett alene kan man ikke si liksom er... Det er vanskelig å si noe isolert sett. Ja, men afrodisiak bidragsyter. Ja. Men det å føle seg vel, ja, er jo i hvert fall en bra afrodisiak da. Ja. Hvis du føler deg sånn daff og dvask og, ja, og ulekker, så er det jo ikke akkurat noe man blir veldig yr av. Nei, det er veldig, veldig sant. Veldig sant. Nei, det der kan vi jo bruke en egen seksjon på, når du har fått forsket litt på det. Ja. Ja, jeg kom akkurat på en sånn greie som jeg ville si da. Det var jo det der, jeg har lyst til å si da, at dette der med at de skal, jeg har coinet en ny term, oi, som jeg kom på akkurat nå, og det er dette med at man skal da slutte med sånn med kjøtt i barnehagene og innføre sånn vegansk på eldre hjem og sånn. Jeg vil kalle det for snikveganisering. Det er ikke snik engang, det er 100% åpenlyst. Det er bulldoseringsveganisering, men ja, men snikveganisering, det er fin den. Mm. Vi innfører den nå. Ja. Folkens, husk den, ta det med lunsjbordet. Det er jo veldig mange som, jeg var ute på byen på lørdag, og det var så jævlig mange karer som kom bort for å snakke om podcasten. Mm. Så spør jeg alltid, sånn, hva er det du hører på, hvilke episoder på? Toyo og Pimplotion og det jævlig bra de her matet, så det har jeg hørt alle timene, hørt alt med Pimplotion. Yeah. Det var sånn, det liksom folk nevner oftest nesten, jeg får sånne sånn unge gutter også, at de har hørt gjennom alle. Yeah. Jeg får overraskende mange som har hørt, spesielt den der 7,5-timeren. Går sport, vet du? Yeah. Folk skal gjøre det ferdig. Mm. Og det er sånn der, men det er også skjønt at det er veldig mange som bruker sånn typ Joe Rogan, denne podcasten, Andrew Huberman, Lex Friedman, mye sånne podcaster som lunsj-samtaler på jobben, eller på guttetur, eller hytta, eller et eller annet, som, og det er litt gøy da, at liksom det er sånn at man tar denne leirebål-analogien, at man som lytter så sitter man og ser på deg og meg prater rundt leirebålet, og så tar man den praten videre til sin gjeng, eller til sin kompisgjeng, og så tar man den videre der, og diskuterer, og det er liksom den kule effekten med podcast, at det skaper både liksom indre engasjement, men det kan også skape en debatt rundt liksom bare i familien, med partneren din, eller med vennene dine, som setter i gang nye tanker, og stimulerer litt mer enn å bare se på Reels da. Ja, men det er jo en av de, altså jeg synes jo du gjør på en måte en sånn veldig bra greie her, du fortjener nesten å bli nominert til Nobels fredspris eller et eller annet, fordi at
klart det. Du slipper til... Torje inhabil, så han kan ikke nominere. Ja, jeg stemmer det. Han sitter i komiteen. Men nei, du slipper til da de som nødvendigvis ikke slipper til andre steder. Da. Mm. Og det er jo det som er hele liksom, grunnen til at en del av disse gutta og for så vidt jentene at det blir en snakkis da. Mm. Fordi at det er så veldig mye altså de, at det har gått politikk i ting, så er det, man kan liksom ikke stole på de tingene man får servert i de tradisjonelle mediene, føler jeg da. Ja. Det er rett og slett, de seiler litt under falsk flagg, at det er politikk da. Jeg vil oppfordre alle som går på noen ernæringsstudier, uansett om det er høyskole, universitet, eller noen undervisningssted, så er det sånn, stille seg veldig, veldig, jeg vil si meg veldig kritisk til hva man faktisk lærer der, og så å balansere det med den her som vi snakket om tidligere, at du må vite hva du skal svare på prøven og få eksamen, ja, ja. Men også faktisk også sette i gang reelle diskusjoner med undervise lærere og sjekke hva slags, når er liksom disse tingene, hvor gamle er ideene, hva dogmer er det som ligger og hviler her, og hvorfor driver vi fortsatt å diskutere disse tingene, og for dette i pensum, jeg har hørt disse tingene og lest om dette, hvorfor er ikke dette inkludert? For det der er et fag som er vel, jeg vil tippe veldig, veldig nytt, og hvor kunnskapen bare sånn utvikler seg og falsifiserer seg. Ja, det er jo veldig mange ting man ikke har, som man ikke vet. Man vet ikke da, for det er ikke forsket på. Mm. Og det er jo sånn for eksempel noen av disse proteinforskerne som jeg driver og kommuniserer med, de er jo sånn, hvis de da søker om tilskudd til å forske på en aminosyre eller et eller annet, eller hvor, ikke sant, hvor mye man trenger, eller hva som er begrenset, og hva de brukes til, og hvor mye man trenger, og liksom alt dette med timing, og biotilgjengelighet, og mengde, og QI da. Og så søker de da tilskudd for å forske på det av da NIH i USA, altså National Institute of Health, det er vel FHI eller noe sånt, norske utgaven da. Okay. Og så får de på en måte sånn, De får nei, fordi at hvis ikke det er en medisin man skal lage, så da sponsorer vi det ikke, sånn at de som ender opp med å sponse alle disse studiene er jo næringslivet. Altså, det er liksom Coca-Cola, Kraft, Nestle, og da er det jo på en måte sånn, krever det jo litt fra disse forskerne at de på en måte ikke blir, lar seg styre. Da. Mm. Fordi at, og det er sikkert mye da, forskning, altså den forskningen som er på ernæring, sikkert mye som er, eller helt sikkert da, altså jeg vet jo eksempler på det, men hvor det er på en måte sånn, den er gjort på en sånn måte at det og det produktet skal komme godt ut av det da. Mm. Så det er jo, det forskes ikke nok på det. Og, ja. og så er det mye at det er folk med økonomiske interesser som sponsorer det da. Tenk deg altså hvor mye mer sånn høyere stjerne du har av å liksom gi til veldedig formål og bistand og alle disse fine tingene her, men hvor langt unna de ligger naturlig for oss, spesielt de som på en måte er veldig bemidlet, som kanskje sitter på 3 siffra millioner eller milliardærer, som da kunne faktisk sponsa helt frie forskningsprosjekter, som da ikke på en måte har den statlige klamme hånda over seg, ja. Som ikke har næringsliv over seg. Det har jo vært, det hadde vært sånn, den klineste form for forskning. Ja, men nå ser man jo det at veldig mange av de som er styrtrike, ja. De engasjerer seg jo, men veldig mye av det har det jo gått politikk i, ikke sant? Sånn, Bill Gates for eksempel, og, som har på en måte sånn... Altså, det er agendaer der også. Agendaer, og så har du jo han James Cameron, han er vel en sånn der regissør, ja, produsent. Ja, ja. Han er jo en sånn ihuga veganer. Ja. Og jeg tar det litt sånn der, jeg tror det er han da, sånn at ikke jeg blander med den andre eller noe sånt, så, men i hvert fall, han er jo, kjøpte jo da opp masse farmer på New Zealand, hvor han skulle lage økologisk mat, og det å kvitte, og ditche kuer da, fordi at han er jo veganer, ikke sant, og det skal ikke bruke noe dyr.
Og så viste det at det gikk ikke an å dyrke ikke sant, uten å få gjødsla, for du trenger nitrogen og sånn, for at, ikke sant, akkurat det jeg sa i stad med disse bakteriene som det eneste som kan lage aminosyrer. Ja. Og så, da var det sånn, men så ville han ikke bruke kunstgjødsel, for det jo oljeindustrien, og det jo på en måte sånn negativt det også. Ja. Og så, og ikke kuer, og da endte han opp med at de måtte gjødsle med fiskemel. Altså man må ut med trålere, så må man fiske fisk, som da kunne vært brukt i menneskeføde. Og så må den fisken sendes på en fabrikk og foredles om til, til pulver. Mm. Og så må det strøs utover gården, da, for at disse plantene skal vokse. Jeg tror jeg husker ikke hva enden på visa ble, om han synes det også ble for ille, da, at det til slutt endte opp med at det ble kyr likevel. Men liksom, det er masse eksempler på en del av disse som er styrtrykke, som bruker det, da, eller har en sånn, litt sånn ideologisk agenda. Da. Det blir fort, ja. Og det har blitt veldig ideologi i kosthold. Ja. Jeg står jo på, liksom, på min side med at jeg får, eller at jeg ser fordelene med animalske kilder. Da. Mm. Og, så jeg er jo sikkert ikke ugilda jeg heller. Men jeg føler i hvert fall at jeg er bare genuint nysgjerrig og interessert, ja, i hvordan naturen fungerer, uten å ha noe sånn egeninteresse eller en agenda, eller at det på en måte, ja, hva som er galt og rett med dyrevelferd eller sånn. Det er jo, jeg føler at det ikke er noe ideologi i det jeg driver med, men at det er i hvert fall... Det er noen slagsider overalt, da, fra alle egentlig, fra aktører til de som sponsorer inn penger. Altså, jeg var jo litt naiv i min sånn romantisering at rik sponsring av forskningsprosjekt vil være en god idé. Det kan jo absolutt være tilfeller med en god idé. Jeg kommer også på der eksempler med han der som fikk avskaffet animalsk fett på fastfood-kjeden i USA og sånt, og fikk ødelagt. Men han, ikke sant, han visste jo ikke bedre, så det var jo i god hensikt. Mm. Fordi han, det er det som er problemet her også, ikke sant, at folk er ikke, de har ikke satt, la oss si dette for eksempel med protein og hvordan det lages i naturen og sånn. Folk vet jo ikke. Og så tror de det er bare vokser på trær, da. Ja. Og så vil de være snille mot dyr, og da skal vi ikke drepe dyr. Og så gjør det i absolutt beste mening, men det er i mangel på kunnskap, så blir det feil, da. Ja, det er jo det som du sier. Ja, det er helt rett. Ja. Altså, det er jo alle forslag er jo, kommer jo fra et godt sted, med en god intensjon. Også det med liksom kjøttfri kantine, kjøttfri barnehage, så er det i hvert fall noe, der det kommer fra, så er det jo en idé om at noe skal bli bedre, og så må du kanskje gå litt utover dette, men altså, det er jo, alt kommer sånn, enhver idé eller tanke, filosofi eller endring kommer jo, jeg tror ikke vi mennesker evner å liksom gjøre noe som er komplett ondt eller komplett liksom ubrukelig. Jeg tror de fleste bunner i at det er god vilje bak. Ja. Nettopp. Men mangel på kanskje kunnskap, da. Ja. Men vi skulle jo også snakke om salt. Er det noe lekkere overgang fra protein til salt? Hvis du jeg lurer med på, når jeg ser hva klokka er, om det, for det kanskje blir at vi slipper å bli brutta, da. Men jeg har en ting annet jeg har lyst til å snakke om. Er det noe rekke, eller? Ja. Ja. En annen ting som jeg ble kontaktet av en fyr som utvikler teip for tegning av munn. Ja, det har jeg tenkt på. Og det var jo først sånn der, ja, hva er poenget med det? Liksom det funker jo så knallbra med en teiperull, da. Og det er så billig, og sånn, så jeg var liksom ikke noe sånn, ja, tenkte at jeg får se på det, da. Mm. Og så fikk jeg fikk for å teste det ut, da. Ja. Og så er det rett og slett sånn at jeg synes det var, jeg ble skikkelig gira, jeg skal vise deg dem. Ja. Du, jeg har prøvd noe på apoteket, jeg betalte ganske dyrt, 140-130 kroner for en sånn rull, som jeg merker, altså de plasterne kan jeg bruke, ta av og på flere ganger, og kan sette det på brystet og ta det på igjen. Ja. Men det koster ganske mye. Mm. Husker du hva det heter?
Nej, men jag husker också på sån där idé. Jag tror jag tänkte på det fjorde en sån bara ska man laga ett mun. Mun är det liksom ett marke för när jag tänkte på med Björn Askersson sin snorke så kanske det går nog att sälja plaster på munnen men där är ju du på bollen då det är ja. Väldigt glädjande. Eller i alla fall någon är på bollen och så lurt på om jag ville ha något inspel då. Men det får du vara med på produkt och sånt eller så? Nej, det har jag inte sån har jag i alla fall sån jag är ju vi kan blanda det samman. Jag liker ju egentligen att vara sån helt ogilda och inte ha någon sån ekonomisk intresse i något. Men det var Pippi Olsen då. Nu är det Thomas Trapp Husik så det är nya tider. I vart fall då så jag det är väldigt alltså är det en ting väldigt många kontakt med runt så är det vilken tejp brukar du? Ja. Ja, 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 ja. Nummer 1 när jag tränar så brukar jag inte tejp för då bara lukkar jag bara munnen. Mm. Nämnde jag förresten att jag alltså grunden till att jag inte har så inmari god tid idag är för att imorgon så ska jag ha hålla föredrag om näsepustning för öra näsa hals specialister. Det är sjukt. Så alltså 2023 var året som bara gir och gir då när ja, ja. Gangstrapparen Pimplotion ska hålla föredrag för Norges ledande öron-näsa-halsläger om näsa. Men vad är förespörsaren bunder ni? Kan du säga si något om vad de är nyfikna på? Är de kommer de med en öppen invitation? Är det förbindelse med något annat eller? Ja, det är en sån kongress de har då. Okay. Och det var ju jag måste ju på något sån genom en sån nyckel eller sån screening ja sån screening med sån big pharma då som för att sån vad ska jag snacka om ja. vilka kildehänvisningar och det var ju mycket sån där det mye arbeid. Ja och det var ju lite sån jag är ju inte någon sån kanske stor fan av big pharma mm. så men i alla fall det syns jag sån man må nästan bara klippa sig i armen sån hur långt detta näsepustgrejen plötsligt ja, har gått då. Ja, i år ja. För jag tänker att detta är ju tidens nische projekt från min sida. Mm. Bortsett från att det är sån jag står ju 100% för det och har satt mig helt lattlig grundig in i det. Men tillbaka till den typen här då. Ja. För att som sagt så är det ju att jag har tänkt att det är världens enklaste. Alltså jag har väldigt många kontakter med då och lurer på vad slags type jag brukar. Mm. Och det är lite forskjellig, sant? För att någon har skägg och då sitter du inte så bra. Någon är ju har inte skägg och då kanske det problemet heller att den är väldigt ont att ta igen då. Mm. Så i alla fall där väldigt många som spör mig om det typgröna och så blev jag kontaktad han fyren där. Ja. Och så var jag sån ja men detta är ju alltså vad vits med att laga en specialtyp när det funkar så bra med syns jag då med vanlig typ. Mm. Mm. Och så fick jag det då. Ja. Det var svær. Ja, eller pleier du å bruke den Hitler-varianten, eller? Ja, jeg kjører bare en liten firkant, for jeg har sånn rull. Jeg skal finne den der som jeg bruker på tekten. Nei, den synes jeg funket veldig bra, da. Mm. Kostet et par, det var en av, jeg tror det var den dyreste av de sportsteipene som ikke var til liksom, plast, jeg vet ikke hva det var til plaster til, men den bare klipper du opp, den rull du bare klipper opp ja. Firkant. Ja, for jeg pleier å ha en sånn sportsteip, jeg kan bare rive av, da. Ja, ikke sant? Men altså, det er jo ikke så billig. Altså, først tenkte jeg at sportstejp sitter jo jævlig hardt da. Ja. Litt vondt å slikke på morgenen. Ja, noen ganger. Så jeg, men av og til så har jeg sånn, jeg har prøvd en som heter silketeip, mm. som er veldig sånn skånsom da, men den detter litt lett da igjen, synes jeg. Ja. Hvis jeg ikke er helt clean shaven, så føler jeg at den ikke sitter så bra. Og så har du også motsatt da, med den der sportstejpen, at den sitter jo litt for bra igjen. Ja. Men i alle fall så... Har du prøvd gaffateip, eller? Nei, det har jeg ikke prøvd enda. Det har jeg gjort. Men faen, det som er med den teipen her da, altså jeg har jo ingen annen hva slags priser det her kommer til å ende opp som, for det vet jeg ingenting om. Mm. Men den er stretchy. Mm. Sånn at... Og så... Altså, den er fortsatt under utvikling da. Ja. Så jeg vet jo ikke hvordan den ender, men... Nummer 1, den er stretchy, så det går an å på en måte snakke litt. Hva gjør det, ja? Og så har den et lite hull i midten, som gjør at man kan drikke ut av sugerør, hvis man slipper å dra teipen. Skal jeg prøve det nå? Jeg har aldri prøvd det. Men
Det vil jo også gjøre det mulig å puste da. Ta vekk mikrofonen så vi ser det bedre. Her ja. Ja. Right, du kan faktisk snakke med den også. Med pustingen, så kan du juksepuste gjennom det. Ja, men det det som er greia, at det... Kommer ikke nok inn? Som jeg pleier å si... som jeg pleier å si på en måte sånn, litt flåst, at det jo ikke en gisselsituasjon. Det jo ikke snakk om å sånn, teipe igjen med gaffateip. Mm. For poenget jo ikke at du skal... At det skal være på en måte forced shut. Nei. Det jo bare at den leppa eller underkjeven ikke skal dette ned. Så, men i hvert fall den teipen her da, som jeg ble litt positivt overrasket over, nummer en, så synes jeg det at den er stretchy var skikkelig digg. Jeg kommer aldri til å drikke om natta, så for min del så har ikke det hullet så mye å si, men jeg kom med en sånn innspill til den, at hvis han lager en sånn en, bare at den er kuttet langs, så du virkelig går an å åpne munnen hvis man vil da. Så er det jo for de som enten bare føler at det er litt klaustrofobisk å ha den teipen der, eller hvis man ønsker å teipe munnen til litt yngre mennesker, altså barn, så er det tryggere, for at den ene tingen som man kan altså veldig ungt så skal man ikke gjøre det uansett, synes jeg, men den ene risikofaktoren er jo hvis barn plutselig skulle kaste opp i løpet av natta, at det, så blir det kvalt oppkastet fordi de klarer ikke å åpne munnen. La oss si at det ikke går lenger ned enn 11-12 år da. Jeg hadde gjort det. 6-7? Men hvis den har den, hvis den har den funksjonen, at den er stretchy, og den har en sånn slitt i midten, så er det jo, da er det bare åpnet. Så da vil jo det, den ene sånn abret der sånn, vil jo da bli løst da. Så da ville jeg vært komfortabel med det på, med ganske lav alder. Og det som er, jeg skal jo holde dette foredraget som sagt i morgen for disse RNSL-spesialistene. Og det som er det store, store, store poenget med å begynne tidlig med nesepust, det er jo at måten du puster på om natta og om dagen, kombinert med hva du spiser, altså måten du tygger på, det påvirker hvordan kjeven utvikles. Og det der problemet med at folk har noe sånn søvnapne og snorker og alt mulig sånn, det er fordi at i stor grad at fordi man spiser for myk mat, man tygger ikke så mye lenger. All sunn mat nå er jo på en måte sånn smoothie, avokado, sånn, alt det som er sunt er sånn, er mos da. Også på barn så gir man jo sånn barnemat på glass som er bare den puréen, og så gir man sånn, sånne smoothie sånne tuber. Og barn skal liksom ikke tygge lenger da. Og det gjør at kjeven utvikler seg mye dårligere, som gjør at luftveiene blir mye trangere. Munnen blir jo da mye mindre, som gjør at tennene ikke får plass, og tunga får heller ikke plass, som gjør at den tar mer plass baken til. Som da gjør at du resten av livet sliter med pusten og pust om natta. Og hva er det søvnapne, altså der du slutter å puste i visse perioder i løpet av natta, eventuelt bare at du har rett og slett, du trenger ikke å ha en fullt utviklet søvnapne en gang, det kan bare være at du har pusteproblemer om natta. Hva er egentlig det forbundet med? Altså, de som har det, hva slags prognose har de på andre ting? Jo, det er sånn hjerte-karsykdommer, Alzheimer, diabetes 2. Ja. Alt av det du ikke ønsker å få, er de økt risiko for å få, fordi de rett og slett, altså det går så utover helsa da, du får økt blodtrykk, altså alle de sykdommene som vi sliter med, kan spores tilbake til hvordan at vi ikke puster riktig da. Ja. Så hvis man får barna sine tidlig nok til å da blant annet puste med nesa, så kan man da motvirke sykdommer og alvorlige tilstander som resten av livet.
Hvis, og det for sent hvis, når det ferdig utvokst, i hvert fall i stor, stor grad. Ja, jeg mange i min generasjon har jo merket det, så på det med reguleringer og alt den typen der. Og, grunn, og det, det det som problemet, ikke sant? At det, hvem det som tar tak i dette? Jo, det tannleger da. Og, og da, når de da på en måte ser at tennene ikke får plass, så tar de tak i det estetiske. De tar tak i å bare få pressa disse tennene på plass, mens det de burde tatt tak i, det jo å få økt størrelsen på munnhullen. Mm. Og da kommer tennene på plass automatisk, men de liksom, de, i stedet for å ta tak i selve problemet, så tar de bare tak i et av symptomene, og det løser jo ingenting. Og så det vil si at hvis du har et barn, og jeg ingen lege, og jeg gir ingen medisinske råd, så jeg, nå sier jeg bare hva jeg syns, og bli sur, eller bli, men hvis barnet mitt pustet, lå og sov med åpen munn, så ville jeg gjort mye for å prøve å få det barnet til å sove med lukka munn, for det har ikke bare noe med selve søvnkvaliteten der og da å gjøre, som igjen på en måte altså, kan påvirke, du kan få lærevansker, adferdsproblemer, alt mulig, fordi du har for dårlig søvn, du kommer ikke inn i de riktige søvnfasene i løpet av natta, men det vil også påvirke utviklingen av kraniet, eller altså kjevepartiet, munnpartiet ditt, luftveiene, som vil forfølge deg resten av livet. Så har du barn nå, det er nå du må ta tak i det. Så det er kanskje til og med for barn, det er ekstra viktig å teipe. Vi voksne, for oss er det bare å prøve å gjøre det beste mulig ut av det vi har, men hvis man kan påvirke hvordan kjeve og luftveier, altså pusteorganet ditt, blir under utvikling, så vil du få et mye bedre liv. Og da, jeg er akkurat nå ferdig å lese en bok som jeg synes var, altså det er jo om det samme da, men det er bare nok en bok om det temaet her. Ja. Den heter Jaws, Hidden Epidemic. Ja, hvem er det som har skrevet den? Det er to stykker, en som heter Khan og en annen. Det er en tannlege, og så er det en evolusjon. Er det en ny bok? En ny bok? Jeg tror den er fra sånn 2018 eller noe sånt. Men kom den samtidig med han James Nestor? For det er, ja, den er før. Den kom før? Nei, det her kom før, ja. Den kom før, James, ja. Nestor kom i, den kom akkurat rundt covid, den kom i 2020, sånn type mai. Ja. Den er også å anbefale i, om det samme type tingene. Så de to bøkene der, hvis du synes det her ser interessant ut, så sjekk ut i Jaws, og er det Breath eller Breathe? Breathe. Breathe. Ja. For at den Breathe, jeg har ikke lest den da. Den er jævlig bra. Men jeg har jo hørt en million intervjuer. Jeg har faktisk vært i kontakt med Nestor. Har du det? Ja, ja. Ja, hva spurte du om? Nei, jeg husker ikke akkurat nå faktisk, men ja, det var faktisk utrolig vanskelig å få tak i. Det var sånn, han har via en sånn, han har en sånn som screener og sånn da. Har det, ja. Jeg har også vært i kontakt med en som heter Patrick McEwen, som er også en sånn søvn, nei, pusteforsker da. Ja. Han har Oxygen Advantage etter boka hans forresten. Du kunne jo begynt å podde med disse menneskene her da. Det har vært veldig interessant å høre på da, ja. Hvis engelsken sitter. Ja, den sitter. Ja. Jeg har bodd i USA mange år. Ja, men ikke sant, det er jo ikke noe å tenke på. Det hadde vært jævlig fett. Ja. Altså, hvis du var først liksom, for noen av de på kroken så er det så veldig lett å få hele den der Peter Attia, Sinclair, hele den gjengen der også, som på en måte da, og Huberman og hele den kretsen der. Det hadde vært jævlig kult å høre på. Ja. Det hadde jo vært rett opp din gata da. Men, ja, men samtidig så er det jo sånn, altså det er jo, hvis man vil høre dem, så finner man jo en million Ja, men det er noen, utenlandske. Det er noen når det er på norsk, så er på en måte sånn. Ja, det hadde blitt på engelsk da. Hvis jeg skal snakke med engelsk. Ja, det er, sånn. Ja, det er sant, ja. Mm. Ja, det er sant. Ellers må de lære seg norsk, og det er ikke det til. For det var det jeg tenkte også med Joe Rogan, også der man kan gjøre det på norsk, men ja, det må jo bli på engelsk det selvfølgelig. Ja, det var litt kort tenkt. Men uansett da, den boka James Nestor, den har jeg lest. Ja, men i hvert fall den boka da, ikke sant? Eller, sånn, eller nå vet jeg ikke den boka da, men hvor mye jeg har hørt mye intervjuer med han. Jeg har hørt det. Og det er jo sånn, han tar på en måte hele aspektet. Ja. Mens den der Jaws, A Hidden Epidemic, den er veldig bare på utvikling av, av pusteorganet da, kjeve, nese, bihuler, sånne ting, og hva, hvordan det påvirker helsa, og hvilke tiltak man bør gjøre tidlig som, for å påvirke utviklingen sånn at du får at kjeven utvikler seg riktig da. Og da lærte jeg faktisk en ny ting som er litt sånn irriterende for meg, for at det var jo da ikke
tydeligvis bare å holde munnen lukka. Når du på en måte, det hvordan du holder munnen lukka som også spiller en rolle for utviklingen av kjevene. Med tunge plasseringer? Ja, men en ting til. Når du lukker munnen, så skal øvre og nedre tenner skal touche hverandre så vidt. Altså ja. Bakover i ekslene da. Mm. For jeg har hatt en tendens til at selv om jeg lukker, så har jeg fortsatt en mellomrom mellom kjever, altså tennene. Mm. Så nå har jeg begynt å jobbe med at når jeg har lukka munn, så er det ikke bare at leppene skal være lukka, men faktisk så skal du liksom bite sammen, eller det skal være en sånn tonus i kjevemuskelen som gjør at at kjeven bare detter ned selv om du har lukka munn. Tennene skal touche hverandre så vidt da. Det også stimulerer til, altså i mitt tilfelle så er det jo mer eller mindre for sent, ikke sant? For at det her burde vært gjort mens jeg fortsatt var i voksefase. Mm. Så det er jo da lukke munn, tunga opp i ganen, og at tennene faktisk toucher hverandre, som er da en viktig ting. Og så er det når du tygger, dette er jo liksom tilbake til sånn god gammeldags folkeskikk da, ja. At du skal tygge med lukka munn. Mm. Og det er på grunn av igjen da, den utviklingen av kjeven. Og du skal også sitte med en god holdning når du tygger, for det har noe med plassering av hodet å gjøre. Så alt dette man lærte av bestemor om sånn god gammeldags høflighet og bordmanerer, alt det, sånn, det er bare rett tilbake til det da. Ja. Og så er det jo, det samme gjelder jo da når du sover om natta, så er det jo da at du har lukka munn, du sover, du puster med nesa, men at også da så skal tennene berøre hverandre da. Og det, så du har ikke så mye kontroll over det om natta, men du må da trene det opp på dagtid da. Mm. Og passe på at, så når jeg er ute og løper nå, eller hva jeg gjør, så løper med lukka munn og nespust, så lar jeg tennene mine, så da passer jeg på at jeg jobber bittelitt med kjevemuskulaturen, sånn at tennene faktisk er borti hverandre da. Mm. Så du ser på meg selv i kameraet nå, sånn, og man, liksom da, man får litt bredere kjeve av også at de toucher sammen. Ja, det vet jeg ikke, men i hvert fall det blir bredere, sånn, den vil utvikle seg da. Ja. Så alt dette her er, og det er sånn, og så er det jo på en måte sånn, og så er det jo da det fenomenet med at vi spiser for myk mat da, i tidlig alder, og kanskje sånn, ikke ammer lenge nok, og altså flaske for eksempel, da må ikke babyen suge så hardt som den må når den ammer, eller dier da. Så det også har noe med sånn utvikling av kjevemuskulatur og en del sånne ting å gjøre. Mm. Også når de begynner å skal tilvennes vanlig mat, så burde de da få mat som har litt motstand, da. Mm. Så de må tygge. Og det er jo, jeg tror jo en sånn skrekk, for foreldre er jo at barnet skal sette noe i vrangstrupen og bli kvalt da. Ja, stor giftbit. Ja. Men det som jeg også da leste i den boka, som jeg ikke visste om, det er jo at ikke sant, hos voksne da, eller også yngre barn, så er det jo sånn at grunnen til at du kan sette ting i vrangstrupen er at svelget og pusterøret, det deler felles området et stykke ned, og så er det noen sånne flapper og diverse som liksom litt sånn avansert som skal forhindre at du svelger ting så du havner ned i luftveiene da. Men barn under 2 år, da ligger strupehodet høyere, og da deler de ikke luftveier med svelget, som gjør at sjansen for å sette noe i vrangstrupen er mye, mye, mye mindre når du er spedbarn. Mm. Så, og det er sikkert naturlig fra naturens side. At, de amma jo ungene mye lengre før, så de hadde ikke så mye fastføde før 2 år, tror du? Kanskje en blanding? Ja, sikkert en blanding. Ja. Men det er også da grunnen til at babyer kan puste mens de dier.
Altså de kan suge melk og puste samtidig, fordi de har, de har ikke, de deler ikke. Ja, kult. Så det jo sånn for mødre der ute som veldig redde for at barna skal sette en noe fast føde i halsen da. Så det kan jo selvfølgelig fortsatt skje, det skal, jeg skal ikke påstå at det ikke kan skje, men man kan berolige seg litt med at når de under to år, så visst nok man konstruert på en sånn måte at sjansen for det mye mindre enn når man blir eldre. Så, og det har da veldig mye å si, altså det å faktisk da få begynt å tygge tidlig, har jo da veldig mye å si for utviklingen av kjeve og luftveier, som forhåpentligvis da vil gjøre at du får et, lever et lengre liv med mindre sykdom. Det var et bra tips på slutten der. Da, da hører jeg at vi rekker jo ikke noe salt i dag. Nei, det er det. Altså, det er, hvis jeg skal snakke om salt, så, så vil jeg jo helst snakke lenge. Ja. Men jeg vil bare si også, han som da utvikler den teipen her, han er fortsatt i utviklingsfasen. Så jeg jo nå med på å ha sånn innspill og sånn, men han sa at hvis det noen som interessert i å prøve det i en sånn to ukers tid, og da komme med tilbakemeldinger og innspill, Spannende. Så han interessert i det da. Så kan egentlig gjøre det så enkelt som at hvis noen interessert i å prøve med det og være med og se om de, hva de syns, så kan de bare sende meg en melding på Instagram eller noe sånt, og så, og så kan jeg bare videreformidle det. Kan du screene de? Blir det noen screening-spørsmål, eller? Nei, altså, jeg går god for alle som, som har forstått at det å puste med nesa er bra. Ja. Ja, men bra det, og da har vi jo, det var det som det alltid er sånn Instagram-treat på slutten her, men her nå det invite all, ikke bare den første. Ja, vær med å utvikle dette her, i hvert fall sånn, for det der, jeg vil jo bare at dette skal funke best mulig, og hvis det kan hjelpe mange folk, og så er det bare, det synes jeg bare er helt topp. Nesepuster og rapper. Det er sikkert, er det du kommer til å bli introdusert som i morgen, tror du? Han på Dagsatten sa jo Thomas Rapphuset. Ja, men bra, det er jo, det skal jo også sies at det må jo, det er jo kult at de har, at de er interessert å høre deg prate og invitere deg inn og er interessert i perspektivene, nye ideer. Det var jo fortjener litt applaus at det kommer initiativ fra, fra det holdet. Da. Det må jeg synes imponere meg litt. Da. Ja. Så du er ikke vanlig så imponert av NRK, eller? Så du ble overrasket nå? NRK? Ja, Dagsnytt 18. Jeg tenkte mer på det du skulle gjøre i morgen. Og sånn er de legene, ja. Ja, jeg tenkte at den, NRK kan jeg spørre. Jeg kan være både imponert og styre med en begeistering. Det kommer veldig an på, for NRK er så svært. Det er, det er bra avdelinger og dårlige avdelinger. Ja. Men jeg tenkte på det i morgen, ja. Morgen, ja, foredraget. At den avdelingen tar imot og inviterer og innser dette her, det synes jeg på en måte er veldig fin takter, da. Ja. At de vil ha perspektiv. Jeg er veldig sånn, lurer jo på hva jeg skal snakke om, på en måte. Ja. Fordi at skal jeg, eller jeg lurer på litt hva de forventer. Begynn med en historie. En vits. Med en vits. Ja. Ja, men om sånn, vil de på en måte sånn, vil de ha en sånn, en del fun facts, en del sånn tabloide ting, og sånn, og synes at dette var litt morsomt, eller vil de virkelig lære noe som de kan ha, som kan påvirke faget deres, da? For det, jeg kan gi dem begge deler, og jeg mener jo at for det vi snakket om igjen i sted, ikke sant, sånn der at hver av disse profesjonene, de er så snevert, nesa ned i en eller annen helt sånn liten greie og ikke får på en måte perspektivet da. Ja. For egentlig så burde jo tannleger, søvnleger og ørenes-halsleger burde jo samarbeide. Fordi at det som da tannlegen gjør, eventuelt gjør feil eller ikke legger merke til i ung alder, det fører jo da til hvordan kjeven og luftveiene utvikler seg, som igjen da blir, at, blir et problem som gjør at disse må da oppsøke ørenes-hals-spesialister 15 år etterpå og få justert liksom en skjev septum eller ta mandler eller, eller gjøre en kjeveoperasjon. Og så er det disse søvnforskere, eller søvnlegene, som liksom
som også ser hvordan dette påvirker søvn igjen og hvordan sant, hvis de hadde vært litt bredere da, og, og samarbeidet med hverandre fra tidligere så, så hadde man tatt kanskje de problemene ved rota mm. i stedet for at det, det skal den ene profesjonen går en, gjør en greie og så må de, den neste profesjonen rette opp i det 10 år etterpå. Vi må jo nesten gi et løfte nå at vi får snakke om salt neste gang da. Neste gang blir det salt. Jeg har til og med nå blir det enda mer mas om salt. Jeg har til og med salt til deg som, som gave. For at, her har du da... dette så jeg sånn står det hjemme i studio hos meg. Ok, da må vi vise til kamera. Der, tror du det er høyere? Skal vi se. Da renner du ut. Kan du, ta, du kan ikke ta ned kamera. Nei, jeg kan ta den opp her, ja. Her ser du som litt sånn forskjellige compartments. Altså det er to, hva er det som er nederst her? Ja, det er vel blått salt fra Persia. Okay. Du kan jo tease litt med sånn bittelitt saltsnakk som en avslutning. Da. Ja. Ja, fordi at det, det som når noen sier ordet salt, så tenker man jo da på borsalt, ikke sant? Mm. Det hvite, de hvite krystallene som man har, oso eller hva det heter. Mens salt er jo, som regel når noen snakker om salt, så snakker de om natriumklorid, altså NaCl. Mm. Mens dette, altså det røde da, det er da Himalaya-salt. Ok. Blandet med salt fra... Hawaii. Oi. Og salt fra Australia. Jeg pleier å spise det som godteri. Ja. Salt er faktisk en veldig bra måte å døve søtsug på. Ta deg litt salt da. Jeg tar meg salt. Men, for dette, jeg har jo også en gammel kollega, Jørgen Hegstad, han var så veldig interessert i salt. Og det, sånn, det finnes jo sånn saltfestivaler og sånt, men for de som hører på, se på, altså smaker det annerledes enn hvis vi hadde gått og kjøpt havsalt på Kiwin her nå? Smaker det annerledes? Altså, vil maten smake annerledes når du salter med der? Det vil smake bedre. Det er en grunn til at vi har en, det er en av de smakene vi har på tunga. Det er fordi at vi trenger salt. Var det digg det? Salt, er vi er helt avhengig av salt for at kroppen skal fungere. Mhm. Så det å spise mat som ikke har salt i seg, det er skikkelig lite appellerende. Så det er lettere å spise sunn mat med salt på. Ja. Lettere å spise grønnsaker hvis du salter det litt. Mm-hmm. Blant annet. Men i hvert fall så er jo da, hvis du det vanlige borsaltet som du bare kjøper, sånn, er det oso det heter? Godt spørsmål. Jeg bruker sånn havsalt, ja, sånn malt havsalt. Ja, i hvert fall det vanlige som kommer i en sånn stor pakke da, firkantet pakke. Ja. Det er jo 100% natriumklorid, okay, ja. NaCl, mm. Og så er det, får du det tilsatt jod, fordi at jod er noe som er viktig for oss, mm. og som kanskje ikke alle får nok i seg, fordi at det er gjerne sjømat og sånt som har jod, og da hvis du ikke får nok jod, så kan du utvikle noe som heter struma. Så, ja. Så liksom, men det er i hvert fall sånn, det er sånn salt som er ren natriumklorid, og så er det bleika og oppvarma og alt mulig sånn. Så, men det gjør på en måte sin nytte da, som natriumklorid. Mm. Men disse saltene, som er da Himalaya-salt eller sånne andre, de inneholder jo mer enn bare natriumklorid. De inneholder mange, mange andre mineraler. Magnesium, kalium, masse forskjellige. Mm. Som er også da ting som vi trenger. Så selv om når folk snakker om salt, så er det kanskje natriumklorid som er det man tenker på. Mm. Men det som er bra med disse andre typer saltene, er jo at det inneholder flere typer salter. Da. Mm. Det blå her forresten, ja, det er salt fra Iran. Okay. Det regnes som kanskje det mest, ja, de påstår at det er det mest sjeldne salt i verden, da, for det er eneste som er blått. Da. Ja. Men i hvert fall, ja, nå mistet jeg tråden. Iransk salt, blått salt, ja, det er sjeldent, smaker det noen forskjell enn det? Ja, de hevder i hvert fall at det, sånn, ja, det er litt sødme og litt ditt og datten, det merker ikke jeg noe til. Mm. Men jo, det som har noe å si med hvor saltet er fra, ja, det er jo for eksempel Himalaya-salt, det er jo fra
hav som tørka ut for millioner av år siden. Mm. Så det jo da lenge før, altså da ble det saltet dannet lenge før det kom mye forurensning og sånn i havet. Aha. Sånn at det saltet som nå vanlig havsalt som du får fra de havene som hav nå, de som regel så det da kanskje at det saltet krystalliserer seg rundt mikroplast og en del sånne ting. Mm. Så det kan inneholde ja, for eksempel mikroplast da. Vet man det? Har man sett det? Ja, det tror jeg. Det i hvert fall det jeg har lest. Mens salt, for eksempel Himalaya-salt, det er jo mange millioner år gammelt, ikke sant? Ja. Men det kan inneholde noe, Himalaya-salt kan inneholde noe radioaktivitet, sånn at det... Dinosaurbæsj, eller... Ja, eller... Ja, men i hvert fall sånn, det litt forskjellen på da, salt fra kilder som tørka ut for millioner år siden. Mm. Det inneholder i hvert fall ikke de moderne forurensende stoffene som i havet nå, da. Radioaktivitet? Altså, fra hvor da? Det finnes i bakken, det. Mm. Det naturlig, det. Ja. Radon, for eksempel, som noen måler i kjellerne sine, det som lekker ut, det er en radioaktiv gass som kan komme fra rett og slett berggrunn, da. Vi deiler jo å krydre biffene med det saltet her, da. Ja. Det er vel det du driver med. Men jeg lar det stå her. Jo, ja, gjør det til neste gang. Mm. Ja, så deilig. Også, hvis du vil ta det med hjem, eller bare bruke det som jeg sitter i studio. Jeg kan bruke det som bordsnacks her, da, til gjestene og sånn. Ja. Jeg bruker det som godteri. Ja. Og det jeg kommer til å snakke om, da, ja, når det kommer til salt, det jo det at for at salt har fått... Jeg skal være en sånn liten teaser på hva som blir, blir sånn det store bildet. Da. Ja. Det jo et salt, hvis du spør folk nå, salt har fått rykte på seg for å være veldig usunt, da. Men så det sånn at salt livsviktig for mennesket, og at de anbefalingene det kommer til salt høyst kontroversielle, og forskerne veldig uenige, og det mye som tyder på at vi har blitt anbefalt alt for lite salt. Nei, og det faktisk, de så uenige at det til og med har blitt forsket på uenigheten. Og det så fascinerende hvor uenige det at det til og med har noen som har forsket på hvorfor saltforskere så uenige. Yes. Men i hvert fall så det... Jeg kommer til neste gang jeg her og snakker om salt. Nå ja. Kommer jeg til å gjøre det. Ja. Og både positive og negative ting om salt. Og poenget at det, for mye salt... er jo selvfølgelig ikke bra, for det ligger i ordet for mye. Ja. Men for lite er heller ikke bra. Så spørsmålet hva den riktige mengden salt? Yes. Det spørsmålet, og kanskje konklusjonen min blir at den mengden salt som vi har blitt, eller som blir satt av myndighetene som en optimal, eller som vi ikke bør overskride, at den ikke optimal. Mm. At den bør være mer for veldig stor andel av befolkningen. Det noen som ikke tåler det, men kanskje 80% av befolkningen tåler det, og at det har mange positive effekter som vi går glipp av, og kanskje kan skape sykdom, rett og slett, at vi ikke får oss nok salt. Yes. Men så kommer det litt an på sånn hva man spiser, for det spiser du prosessert mat, ultraprosessert mat, så det masse salt. Det er så mye salt i at de får ikke for lite. Nei. Men de som spiser ekte mat, og tror, altså ofte så det jo det, ikke sant, at folk som spiser ekte mat og trener og er opptatt av helse, de ofte veldig, bortsett fra meg, da, veldig gode til å følge kostholdsrådene og anbefalinger fra myndighetene. Så hvis de da følger disse rådene om å begrense saltinntaket skikkelig mye, fordi de ønsker å være sunne og friske, så kan det hende at de gjør seg selv om bjørntjeneste. Hmm. Så folk som spiser ekte mat og trener, mange av dem burde kanskje spise mer salt, og det skal jeg argumentere for neste gang. Og en del andre hacks innen salt. Jævla bra teaser. Over i denne. Vi gleder oss. Skjer det i år, eller skal vi gjøre det neste år med salt? Ja, det blir til høsten. I år. Til høsten? Ja, ja, ja. Jeg er egentlig klar. Jeg har akkurat lest en veldig spennende bok om salt, blant annet. Ja. Nå er du også blitt et offisielt sponsorobjekt for Comfyballs, som du ser. Det dere som ser på YouTube ser nå da hva som holder på å skje. Vi skal runde av med... Skal jeg prøve nå, eller? Er du på large, eller? Jeg tror jeg er medium. Er det medium? Er det det? Jeg vet ikke, ja. Ja,
masse videoer. Jeg har noen trenings... Og dette ja, har jeg sånn ultimate bokser her også, ja. Jeg har, der, jeg har bare delt ut I vanlige. Fan, det jeg tror det var sånn en kasse her, altså. Jeg tar den uvanlige, nei. Her ultimate comfort boxers. Jeg tror de her mer til nivå over, da. Det det mest komfortable som går an. Det ultimate cotton. Package front technology for ultimate fit and comfort. Close fitting design, super soft fabrics and flat lock seams. Ja, så det nivå over. Skal du ha deluxen, eller skal du ha standarden? Jeg må ha deluxe. Deluxe? Jeg leker ikke. Klart må ha deluxe. Men jeg synes også vi burde gjøre en sånn videoreportasje ned på Storråden på Fornebu S her, uten publikum, hvor vi bare tar litt sånn rumpelsoling, og kanskje mens vi spiser salt, og gjør noe helt, altså multi-purpose reportasje. Ja, det som litt komisk jo at hun ene datteren min... veldig mange av gutta I klassen hennes har tydeligvis fått med seg Wolfgang med, og en av de tingene de alltid nevner for henne, faren din driver med sånn rompehullsoling, så hun ikke så veldig fornøyd med dette rompehullsolefokuset. Uff, så, ja, men så... Det verste å gjøre barna sine flaue på skolen. Det gøy, ja. Men det vondt for dem, men det må vi bare leve med. Ja, men det tydeligvis at det en av de tingene som har gjort inntrykk da. Hvor mange, hva Guinness rekord I mange biohacks man kan gjøre samtidig da? Hvis vi spiser salt, munn, nesepuster mens vi rumpesoler og andre ting vi kan gjøre. Ja, det mye vi... Mediterer og gjør Wim Hof. Mm. Ja, jeg tror vi skal klare mer enn det også. Spiser rå lever samtidig, eller? Ja, jeg synes det. Ja, jeg hadde egentlig tenkt å ta med det da, men kanskje ta med neste gang. Rå lever? Skal vi spise rå lever? Ja. Sånn tørka, eller? Nei, nei. Fersk og rå. Jeg har spist lever og nyrer og hjerte. Hjerte godt. Ja, hjerte jo en muskel, hjerte, så det jo en biff. Nyrene, de var litt mer interessante. Ja. Ok, ja, men da har vi videoreportasje I det, og så har vi jo allerede spilt inn en liten seanse hjemme hos deg, fra den tiden du var på One Meal a Day. Ja, men jeg spiser fortsatt samme type måltid da. Ok, men så ja, det veldig representativ. Den kommer ut snart, vi må få klippt den dritten ferdig. Ja, det var min snow salad. Ja. Eller egentlig så var det snow chi da, når jeg begynner å blande litt sånn kimchi opp I den salaten. Den var fin den. Mm. Men jeg må si at I det siste nå så har jeg kjørt knallhardt på carnivore igjen da. Oi. Så nå har jeg vel kun spist kjøtt siden 17. mai, tror jeg. Har du det? Og det har aldri ført meg bedre. Har ikke det? Nei. Og for nå passer jeg da I tillegg på at jeg spiser 3 ganger om dagen. Mm-hmm. Så jeg får I meg, altså jeg så anabol da. vi skulle ha fått en sånn bokseren på her nå, shot, men... Vi skal ikke ta det så langt. Nei. Det hadde vært vakkert. Vi får bare visualisere I tankene våre. Mm. De har ikke badebukser da, disse comfortables? Jo, de har det. Mm. Ja, det det jeg bruker nå faktisk. Jeg tror jeg bruker både medium og large. Det kommer an på liksom, høyt opp og dårlig. Da. Men ja, de har badebukser, t-skjorter og disse bokserne. Og så kommer det noen egne VVU-bokser her snart. Og så har jeg fått meg I VVU sin egen webshop for å plugge litt her. Ny cap, drikkeflaske og ølglass. Mm. Så det mye bra merch ute. Ja, øl går jeg ikke god for det. Ølglass? Nei. Nei, det er for de hardcore unge festerne, ja. Som der vi var, ja. Når vi hadde frie liv, holdt på å si. Ja. Nei, men jeg blir mer og mer kjedelig. Ja. Nå gidder jeg ikke å drikke alkohol heller. Ikke vin heller? Eller altså champagne kan jeg ta, ja, riktig. Ta en gang iblant da. Ja. Ja, men det bare, du må ikke gi deg nå. Nå du på din livsform og ja, livsstil her. Så. Men altså, helt ærlig, etter at jeg begynte å slutte med spise en gang I døgnet, men får I meg, altså jeg merker at den økte proteinmengden og proteinopptaket da, ja. At det for noen på, som på en måte, I 40-årene, så det er helt åpenbart gunstig. Da. Mm. Vi tror vi legger til den seansen der I dokumentaren, så vi snakker om det, så får vi I hvert fall sånn det å spise one meal a day, og så pros and cons. Mm. Det blir bra. Mm. Ok, men du får lykke til I morgen da. Takk.
blir det tatt opp eller lagt ut sånn sted? Jeg håper ikke det. Det verste at jeg skal ha rett å ha konsert etterpå, så det blir jo sånn rett fra foredrag til... Og sånn var det jo når jeg var på det i Dags 18 også, så var det rett fra Dagsnytt 18 til spille inn video i hvor var det det var? Særla på? Trøkstad. Oi, det var det, ja. Med sånn, det var en sånn knallharrig sånn... med drifting med bil og sånn. Det var sånn det ytterpunktet av først diskutere med akademikere og så bare full rølp med bil. Da. Det er herlig bipolart da. Det er ikke et kjedelig liv. Nei, det blir alle ytterpunkter. Ja. Så jeg trives. Strålende, takk for praten igjen da. Og så har vi saltet til høsten. Ja. Så anbefaler alle å tygge kjøtt og... Og ikke være redd for å salte maten hvis dere føler at dere har en salt hunger. Og fordra nok protein. Mm. Det får være dagens appell. Mm. Right? Yes, yes. Ha det bra.